Velkommen. Mitt navn er Benjamin De Carvalho. Sammen med Iver Nøyman er en av medredaktørene til boken Small State Status Seeking, som vi er her for å diskutere i dag. Velkommen alle sammen. Det er hyggelig å se at så mange kunne møte opp. Velkommen også til de som har takket ja til å debattere norsk utenrikspolitikk og drivkreftene bak den etterpå. Knut Vollebæk, Asle Toje, Rolf Vestvik, Leir, og ikke minst Nils August Andresen, som skal sørge for å skape litt temperament her. Litt temperatur, jeg ville. Litt temperatur gjennom temperament. Marte Gerhardsen måtte melde forfall i siste liten, så Rolf er her. Jeg tar den litt nærmere. Jeg tror den er på. Rolf Vestvik fra Agenda er her i stedet for Marte Gerhardsen. La meg snakke litt om boken. Boken har betraktelig flere kvinnelige forfattere enn det er kvinner i panelet. Og la oss håpe at den bidrar til at flere kvinner engasjerer seg i debatten om norsk utenrikspolitikk i fremtiden også. Boken har sin bakgrunn i to ønsker fra vår side. Det er altså en gruppe løs knyttet rundt NUPI som har drevet og tenkt rundt dette her et par år nå. For det første så ønsket vi å tenke litt helhetlig rundt norsk utenrikspolitikk. Ofte har vi debatter om enkelte aspekter av politikken. Vi tenkte at det hadde vært en fordel om vi prøvde å se litt mer helhetlig rundt dette, og brukte da et par år med noen seminarer og kommentarrunder på å få til dette her. Det andre er at vi hadde en viss idé eller en hønsj om at det lå noe i statusbegrepet av relevans for Norge. Og vi ønsket å prøve det ut innenfor rammen av en sånn bok. Boken er en bred studie av norsk utenrikspolitikk som inneholder kapitler om fredsengasjementet, engasjementspolitikken, Norge i internasjonale organisasjoner, forsvarspolitikken, Nobels fredspris, klimapolitikken, samt en konklusjon av Bill Woolforth, som har bidratt til å kjøre opp debatten om status i internasjonal politikk de siste årene. Hvorfor status? Siden Tykedid, eller i hvert fall siden Tykedids oversetter Thomas Hobbes, har det versert en antagelse om at drivkreftene bak staters utenrikspolitikk er tredelt. Hobbes mente at det som drev stater var gain, safety and glory. Vi som har forsket litt på internasjonal politikk vet at, eller de fleste av dere vet det også sannsynligvis, at safety og gain har vært sentrale begreper innenfor forskningen om IP, mens glory, som vi har valgt å oversette som prestige eller status, jeg skal komme litt inn på forskjellen mellom de to i ettertid, etterpå, har i hvert fall blitt oversett av disiplinen. Det kan pekes på et par eksempler på 60-tallet, men stort sett så har det ikke vært så veldig fokus på status og prestisje som drivkraft i staters utenrikspolitikk. Dette har endret seg de siste 5-10 årene, og det er nå en større gruppe som driver med status. Men denne gruppen er stort sett basert i USA, og jeg tror at man, når man er basert i USA, har en tendens til å se verden gjennom USAs øyne, og dermed tro, som litteraturen har antatt veldig lenge, at status er noe stort sett stormakter er interessert i. Det er også hovedpoenget vårt i boken, at status er noe småstater også driver med. Status er en universell drivkraft i verden, og det har vi grunnlag for å si, tror jeg. Jeg vet ikke om vi har grunnlag for å si at stater er mer interessert i status, at småstater er mer interessert i status enn stormakter. Vi tror det kan være tilfelle, men jeg tror vi måtte ha hatt noen flere studier av andre stater for å kunne påstå dette. Men det er i hvert fall en hypotese man kan jobbe videre med ut fra denne boken. Tanken vår her er at status er viktigere for småstater, fordi de har mindre å spille på, og de har ikke de samme realpolitiske virkemidlene som stormakter.
For min del begynte dette prosjektet på et møte i og med UD, der en rekke diplomater satt rundt et bord med et par forskere fra NUPI og diskuterte et element av engasjementspolitikken, og alle var faktisk veldig fornøyd med Norges innsats. Og dette varte en liten stund, frem til noen nevnte at Danmark hadde klart å bruke mer penger enn Norge på dette feltet. Og da var plutselig ikke det norske engasjementet like suksessfullt som man først hadde gitt inntrykk for. Så hvordan ser småsatters status ut? Hvordan ser dere søkende til status ut? Vi kan anta at småstater også prøver å, altså i likhet med stormakter, prøver å måle seg langs mer tradisjonelle maktmålestokker. Altså, kanskje de prøver å, en småstat som Norge, og jeg er sikker på at panelet kommer til å diskutere hvorvidt Norge er i det hele tatt er en småstat. Men Norge prøver å være mer enn en småstat. Vi har alle hørt begreper som humanitær supermakt, humanitær stormakt. I New York Times i september i år ble det rapportert at UD hadde gitt penger til Brookings, Bruce Jones ved Brookings, så han skulle fasilitere møter med amerikanske diplomater for å diskutere Norges rolle som middle power. Så i hvilken grad ville USA godtatt at vi er en middle power og ikke bare en småstat? Jeg tror at det kan være noe i det, men altså akkurat den formen for statussøken faller nok litt, jeg skal ikke si på sin egen urimelighet, men er nok vanskeligere å selge enn det vi har prøvd å argumentere for her i boken, nemlig at småstater som Norge søker status langs en moralsk dimensjon. Det er da ikke great powerhood de er ute etter, men good powerhood. Vi snakker om småstater som good powers. Poenget med dette moralske engasjementet, eller la oss kalle det det, engasjementspolitikken er nok en del av det i Norges tilfelle, er ikke bare å være en god stat, men å være en bedre stat enn til andre tilsvarende stater. Poenget med status er rangeringen. Det er ikke bare det å være høyt respektert, men også det å bli mer respektert enn andre vi liker å sammenligne oss med. Vi har alle hørt, eller mange av oss har sikkert hørt at Obama har snakket om Norge i forbindelse med Nobels fredspris. Jeg tror han nevnte det en gang før også, men at Norge punches above its weight. Flere ble sikkert lei seg da de hørte det, at dansk radio fikk frem at han hadde sagt det om veldig mange andre stater. Men hvis man tenker på det, så har han ikke sagt det så alt for mange. Han har sagt det om 6-7 stater. Og det å være på lik linje med Danmark og et par andre stater vi liker å sammenligne oss med, for Norges del betyr at vi gjør det ganske bra hva gjelder status. Han sier det i hvert fall om oss. Det hadde vært verre om han sa det om alle andre småstater og ikke om oss. La meg avslutte med hva vi skal gjøre med dette her. Altså, hva bidrar så status med? Først og fremst tror jeg det kan hjelpe oss med å forklare hvorfor stater gjør det de gjør. Dette mener jeg ikke at alt stater gjør er statusdrevet, men mye av det stater gjør faller ikke nødvendigvis inn i de to andre drivkreftene, altså sikkerhet og velferd. Alt kan ikke sies å være sikkerhet, alt kan ikke sies å være handelspolitikk, og mange av de prosjektene Norge har utenrikspolitisk, ganske dyre prosjekter, ofte uten de helt ønskede effektene, kan kanskje forstås, rasjonaliseres kanskje, gjennom statusbegrepet. Så stater gjør det fordi, eller Norge gjør det, fordi det bringer med seg en viss status. Til sist kan jeg nevne at boken er for tiden fryktelig dyr. Det er kanskje ikke nødvendigvis en indikasjon på at den er fryktelig bra, men det er i hvert fall sånn prisen er når det ikke går an å bøye bøker. Hvis dere er interessert, så er den til salgs til halv pris utenfor. Og det er nok litt mer enn det vil koste når den kan bøyes, men
Det er ikke så dyrt som den her hvis dere kjøper den på nettet. Jeg overlater nå talerstolen til Halva Leira, en av bidragsyterne i boken. Han har skrevet om Norges fredsengasjement. Han vil gå fra min innledning rett over i debatten, og vil også delta i debatten som, håper jeg, en sterk forsvarer av denne boken. Takk for meg. Takk, Benjamin. Hyggelig å se så mange oppegående mennesker her. Vi får se hvor lenge det varer. Jeg må bare skynde meg å understreke at det er åpenbart at det gir mye mer status å ha hardcover enn paperback-versjonen av boken. Jeg skal følge opp Benjamins innledning med å spesifisere litt ytterligere for Norge. Så skal jeg gi litt deep background, snakke om Norge på 1800-tallet. Og til slutt skal jeg bare antyde litt om status og norsk utenrikspolitikk i dag som oppspill til debatten. Men altså først, hva kan status gjøre for vår forståelse av norsk utenrikspolitikk? Nå skal jeg gjøre noe veldig ukarakteristisk. Jeg skal begynne med å ta forbehold. Status er, som Benjamin sluttet med å si, det er ikke alt. Det er ikke alltid relevant. Men vår påstand her, jeg mener vi er ganske godt belegg for de empiriske kapitlene, hjelper status oss, eller kan i hvert fall hjelpe oss med å forstå handlinger som ellers ikke gir så god mening. Status er relevant for de fleste politikkfelter, og bør også kunne bidra til å legitimere eller ha en bedre diskusjon om dagens førte norske utenrikspolitikk. Og en av de tingene som vi kan håpe kommer ut av dette fra vår del i hvert fall, er at det blir ok å legitimere en utenrikspolitikk også i statusgrunner. For å si litt kort, status kan være drivkraft i seg selv, drivkraft for politikk, altså politikk noe som utføres for å oppnå en status. Men status kan også være biprodukt av annen politikk som uansett ville blitt gjennomført. Man får status av noe som man allikevel ville gjort. Status kan være en medvirkende faktor på valg av politikk, eller status kan være et middel for å nå andre mål. Det er forskjellige måter status kan være del av norsk utenrikspolitikk på. Noen vil være viktigere for analytiske og politiske formål enn andre, men dette er stedet vi kan regne med å finne status. Og skal vi spole litt tilbake da, dette er ikke bare fordi det er jubileumsår i år, ikke sant? Enda i en måneds tid så kan vi snakke om 1814 og alt det der. Jeg husker da jeg var barn, da Norge var ikke så god i idrett, etter man på slutten av 70- begynnelsen av 80-tallet. Den generelle kommentaren var at det viktigste var ikke å vinne, men å slå svenskene. Så ikke det er et statusutsagn, så vet ikke jeg. Men kanskje er status spesielt viktig for Norge? Vi har jo ikke gjort noen komparative studier her. Vi har ganske godt belegg for å si at status er veldig viktig for Norge. Det er ikke sikkert det er like viktig for andre. Kanskje er det noe med de norske mindreverdighetskompleksene som gjør at status er litt spesielt viktig for oss. Og det mener jeg er en viktig grunn til å se tilbake til 1800-tallet. Hvor kommer dette her fra? Hvorfor blir status så fryktelig viktig for Norge? Og jeg tror årene etter 1814 er veldig instruktive der, også for å forstå hva som foregår i nye stater når stater blir til. For hva er det Norge søker desperat etter 1814, som er det samme som alle nye stater søker til i dag? Jo, de søker anerkjennelse som stat. De søker absolutt status. Hva er det den palestinske selvstyrenheten gjør i dag? Jo, de søker statusen som stat. Hva er det alle kolonier som blir fri søker? Jo, de søker status som stat. Hva heiste opp flagget sitt utenfor FN-bygningen i New York? Da er det i mål. Og hva er det Norge diskuterer intensivt i årene etter 1814? Jo, vi diskuterer flaggsak. Vi diskuterer hvilke flagg skal norske skip kunne føre på verdenshavene. En egen stat har et eget flagg. Det er klart vi må ha et flagg som blir anerkjent av andre. Men det er også andre saker som for oss virker som bizarre symbolsaker. Stort oppstyr i Stortinget, hvor han insisterer på at kongen, når han snakker som kong av Norge, det er Karl Johan det snakker om, så må han bruke titlen konge av Norge og Sverige, heller enn konge av Sverige og Norge, for å markere at Norge er en egen stat. Det ble jobbet for at man skulle søke for grunnloven anerkjent i andre land, og generelt er det en vektlegging at Norge måtte respekteres og anerkjennes. Så er det klart det er en overlevelsesdimensjon dette, fordi underliggende her er en frykt for at hvis ikke andre stater anerkjenner Norges suverenitet, så er det mye enklere for Sverige å komme og ta bort det som blitt i 1814. Det var en reell frykt.
mobiliserte særlig i 1821 for å ta tilbake en del av de rettighetene som var gitt i den norske grunnloven 1814. Så igjen, det er ikke et rent statusmotiv, men det er tydelig å si at status spiller en veldig stor rolle. Og så går det en debatt på 1820-tallet rundt det som i norsk politisk historie er kjent som Bodø-saken, som i kort fortalt handler om at en del briter ble tatt for å smugle varer til Norge, og saken endte med at Norge måtte betale skadeserstatning til disse britene. Ikke et av fellesstatens fineste diplomatiske øyeblikk, men da, det skaper jo stor brudulje i Stortinget. Det de ser i Stortinget er, altså, når jeg siterer her, Norges selvstendighet, hvor det ikke er kjent og respektert i utlandet, og videre, vår plass i Europas selvstendige rikers rekke, langt fra ei, er fyllestgjørende erkjent. Så, Norge er ikke anerkjent som en stat blant stater, og dette er et kjempeproblem for den norske politiske klassen. Men det går seg til. Norge får en bitteliten hånd på rattet i utenrikssaker, og man blir mindre redd for svensk overhøyhet. Unionen går seg til. Men fortsatt er man veldig, veldig vaktsomme på bruken av begreper. Et eksempel til. Rundt 1840 så forhandler Norge og Sverige med Danmark om å få slutt på det som heter Øresundstollen. Øresundstollen er en veldig viktig inntektskilde for Danmark. Men så bestemmer man seg for at nå tar vi og gir et engangsbeløp en gang for alle, så gjør vi ferdig med det her, og så kan vi seile så mye vi vil gjennom Øresund. Resultatet kommer til Stortinget, som får lov til å se på traktater. Og de ser på det, og de ser at altså, det er ingenting som kunne blitt bedre for oss. Resultatet er perfekt. Men, kongen har ikke oppnevnt noen egne norske forhandlere. Og han har ikke egentlig snakket med oss om dette her. Og det går ikke klart nok frem av traktatteksten, at det er snakk om to selvstendige land. Så kanskje det skulle ta og stille statsråden for riksrett? Ingen substanspoenger her. De er helt eksplisite på at vi kunne ikke fått et bedre resultat. Den svenske kongen har ikke tatt hensyn til Norges status. Etter hvert så blir det mindre, også på 1800-tallet, interesse for den absolute statusen. Altså Norge blir anerkjent som stat, folk snakker om Norge som stat, det er mindre frykt for at Sverige skal komme og lage problemer. Det viktigere blir da status målt mot andre land. Et morsomt eksempel. Dere står fritt og lever hvis dere vil, eller kan la være hvis dere ikke synes det er morsomt. Men i 1905 skal Norge starte sitt eget diplomati. Og det vet man jo ikke hvordan man skal gjøre, ikke sant? Man har ikke hatt en diplomati før, det har vært fellestjenesten, det har vært styrt fra Stockholm. Og så setter en av de norske diplomatene som har vært i fellestjenesten opp et forslag til hvordan man kan organisere et norsk diplomati, og hvor mye man skal gi dem i lønn, og så videre, og så videre. Viktige spørsmål for fiskalt forsiktige norske venstre. Så skriver han at man kan naturligvis velge å gi ministeren dette til London, det er snakk om, relativt lav lønn. Men jeg synes at man bør gi han høy lønn, for hvis man gir han høy lønn, så kan han være med i klubber, og han kan kjøre ordentlig cab, og han kan bo der hvor de andre bor. Gir man han så lite lønn som Stortinget har foreslått, så ville han måtte klare seg med vanlig offentlig transport, han ville kunne være medlemmer av klubber, og han vil bli som grekeren, som ingen vet hvem er og knapt vet hvor bor. Så der i 1905 som i 2014 så var ikke det å være som grekeren noe som ga spesielt høy status. Men omtrent samtidig så ser vi også at altså, når vi snakket om absolutt status, altså statusen som stat, snakket om relativ status, status målt mot andre, men det er også tydelig rundt 1905 at man får jobbe for å gi denne statusen med konkret innhold, et mer positivt innhold. Og det handler særlig om fred. Det handler særlig om de tidlige norske uttrykkene for tanken Norge som fredsnasjon, for en Norge er en nasjon som har et ansvar for å utbre folkeretten. Og da tenker man seg en status knytt til det å være et fredelig folk, en fredelig stat. Og man skaper argumenter om at det å være liten gir en privilegiert status i seg selv. Altså vi er sterke i kraft av å være små. Svakhet blir en moralsk styrke. Og da, samtidig som man ikke bare passivt skal sitte stille og være små, man skal aktivt ut og endre. Det snakkes om fredsengasjementet og engasjementet for å utbre internasjonal lov og rett som en misjon, en plikt og en oppgave. Og de som har lest Jonas Gahr Støres forrige bok, ikke den nåværende, men den forrige, vil gjenkjenne mye av språkbruken fra 100 år senere. For spoler vi frem 100 år, så er det lett å se status i mange politikkområder. Hvis man først begynner å lete, så er det vanskelig å slutte. Vi har jo alle sammen gått videre til andre prosjekter, det tar jo langt til å produsere en bok, men det er litt sånn...
fortsatt kan det gå e-post og spørsmål. Så dere det statusen I det han skrev der, eller? Det veldig lett å se det hvis man ser etter det. Og det illustrerende, synes jeg, at det ofte viktigere å bli sett enn hvorfor vi blir sett. Det viktigste ikke nødvendigvis hva Norge gjør, men at vi gjør noe. Og klassisk maktpolitikk tilsier, hvis nå forenkler jeg og det mulig at Aslo uenig med her, men tilsier at altså, små stater med veldig store naboer, sånn som Norge har, bør gjøre sitt beste for å unngå for mye oppmerksomhet om seg selv. Altså, de bør være som små barn nederst ved bordet. Til nød kan de ses, de skal helst ikke høres. Her foretar jeg et sosialt eksperiment forresten, jeg har to barn på gangen. Vi får se om de klarer å ses, men ikke høres. En har vært her borte og vinket allerede. Men, hva gjør småstaten Norge? Småstaten Norge oppfører seg ikke som et lite barn nederst ved bordet som sitter ydmykt her. Norge oppfører seg som en stupfull sydenturist. Så Norge står jo på bordet og danser, spanderer drinker på hele barn, lagt kort I barn og sagt, det er på meg, ta med dere FN og ta med dere NATO, ta med alt, altså, trekk kortet mitt. Men så roper han seg, se på meg, det jeg som betaler. Det sånn Norge oppfører seg. Ja. Og dette mener jeg at altså, okay, vi fanger opp det bedre ved status, hvis vi tar mer status I betraktningen enn hvis vi ikke gjør det. Så helt til slutt, hva kan status gjøre? Jo, det ene det vi har gjort I denne boken her, altså status kan gi oss bedre analyse, skape større forståelse. Vi får et mer finmasket nett, om man vil, eller man får et mer detaljert bilde. Hvis status med I ligningen, vi sier ikke at status skal stå alene, vi sier ikke at status forklarer alt, men status gir oss noe som ellers ikke der. Og det andre jo, mener vi, at status kan være med på å kontekstualisere ført politikk. Vi tror at hvis status anerkjennes som motivasjon, så blir det mulig å tenke bedre om dagens førte utenrikspolitikk. Vi kan snakke på mer fornuftige og interessante måter om sånne ting som kjøp av jagerfly, deltakelse I bombing av fremmede land, fredsinitiativer, bistand, diplomatisk aktivitet, og så videre. Så der boken handler mest om analyser, så håper jeg at debatten etterpå, som vi nå straks skal I gang med, skal handle mer om konsekvenser for norsk utenrikspolitikk. Jeg skal antyde en. Det en interessant kobling mellom status og noe som vi på NUPI holdt på med tidligere, nemlig selvbilder. Og her den potensiell spenning, ikke sant? Altså at vi søker en status ute, men det ikke gitt at vi får anerkjennelse for det vi selv mener at vi eller gjør. Altså, hvis vi står der nederst på bordet og danser, og det ingen som ser på oss, de bare ignorerer oss, så kan det føre til problemer. Det vi kaller for statusdiskrepans. På den andre siden så mener jeg også at status kan gi mening til det som en del indre diskusjoner I Norge, hvor vi har snakket mye om for eksempel drives med ren symbolpolitikk eller sinnelagsetikk, et begrep som har blitt brukt. Men tenker vi noe om det som statusprosjekter, så kanskje vi klarer å få en mer nyansert bilde, kanskje vi kan få en mer interessant debatt. Det ikke sikkert vi får andre konklusjoner, men veien dit blir kanskje bedre. Og med det så vil jeg gjerne ønske mine medpanelister velkommen opp. Og si takk for meg nå. Hei! Oi, det var høy lyd. Mikrofon og befalsstemme en unødvendig kombinasjon. Mitt navn Nils Gustav Andresen. Jeg redaktør I tidsskriftet Minerva, som en sjelden gang iblant tillater seg å være utenrikspolitisk opposisjon I et land som ikke har så mye av det. Vi begynner denne debatten med at hver av panelistene får et par minutter til å kommentere innledningen som har vært og boken som foreligger. Så da tar vi det bare fra veggen og hitover, så vi begynner med Knut Vollebæk, tidligere utenriksminister, som vi veldig glad for å ha med oss I panelet. Så tar vi spørsmål fra meg, da skal jeg prøve å være litt kritisk etterpå. Takk skal du ha, og takk for invitasjonen. Det spennende å være her, og jeg synes det veldig interessant og nyttig at det skrives en sånn bok, nettopp hvor man, må jeg si, jeg har ikke lest hele boken, jeg har fått tilsendt et par kapitler som jeg har lest, og jeg skal sørge for at jeg får kjøpt den etterpå, men jeg har som sagt ikke lest hele boken. Men sånn som jeg forstår det da, så problematiserer man det som har vært oppfattet som en motsetning mellom en verdibasert og en interessebasert utenrikspolitikk. Der jeg ikke helt sikker på om jeg enig med forfatterne, og heller ikke etter de to innledningene som har kommet, behovet for å bruke status
for å bygge bro mellom de to tilnærmingene. Hvis jeg forstår det riktig, så ser man på at status løser på en måte det dilemma eller den konflikten som har vært mellom de to begrepene. Jeg ikke uenig i at Norge søker status, og at vi opptatt av prestisje, og at det også i min tid som utenriksminister kunne være snakk om å slå svenskene. Men jeg tror på en måte at det kan sannsynliggjøres at en verdibasert utenrikspolitikk i seg selv gir status og tjener Norges interesser. At det, og vi kan komme tilbake til flere eksempler i debatten, men hvis jeg får lov til å nevne ett, som går tilbake til min tid som ambassadør i Washington, da det ble snakk om Norges deltakelse i krigen i Irak, og vi sa nei til det, så det ingen tvil om at det at vi hadde et prinsipielt syn om et FN-mandat for internasjonale intervensjoner, at det var av stor betydning, og at vi hadde, på grunn av at man hadde et FN-mandat i forbindelse med Afghanistan-krigen, hadde sagt ja til å være med der, så kom vi i en helt annen kategori og situasjon enn for eksempel tyskerne. Jeg tror på en måte det viste at her lå det en forståelse for at Norge har noen verdier i bunnen som ga oss tross alt en status, selv om amerikanerne ikke likte det. De aksepterte det selv om de ikke likte det. Så jeg også for så vidt veldig fornøyd med at man snakker om Norge som et lite land, for det har jeg blitt avfeid med mange ganger når jeg har snakket om det, så det mange av mine både forgjengere og etterfølgere som ikke likte det, og i norsk politisk debatt så liker man ikke det. Det har kanskje noe med status å gjøre. Men jeg mener for så vidt at Norge er et lite land, men samtidig er vi et rikt land. Og det skaper vel kanskje et dilemma for oss, for når det blir sagt at som et lite land så burde vi ligge musestille og at ingen skulle se oss, så kan det hende riktig, men det problematiseres gjennom det faktum at vi er et rikt land. Et lite rikt land kan på en måte ikke være usynlig, for det vil da oppleves som at man skriver seg ut av verden og på en måte hegner om sine egne verdier uten egentlig å ville dele. Og våre allierte forventer at vi tar en del av byrden når det gjelder for eksempel det kollektive forsvar. FN forventer et betydelig bidrag til det kollektive gode. Og land i Europa som nå sliter mer økonomisk enn oss, vil selvsagt vurdere oss også utifra vår vilje til å bidra både når det gjelder utviklingen i verden generelt, men ikke minst da i dagens situasjon når det gjelder flyktningesituasjon og asylsøkere som kommer til sørlige deler av Europa. Og her vil det til min mening da være et snakk om underliggende verdier, men det vil også være et spørsmål om Norges interesser, fordi både stabilitet i verden og forutsigbarhet er i vår interesse. Vi er ikke engasjert i dette fordi vi nødvendigvis er gode og snille og altruistiske, men det er fordi at vår opptreden får konsekvenser for oss selv i verdenssamfunnet. Og hvis vi da tar som gitt at det er i norsk interesse å arbeide for et stabilt og åpent verdenssamfunn, så medfører da for eksempel bistand eller utviklingshjelp, som jeg forstår ikke er med i boken, men det vil da også være en bit av det hele når man snakker om norsk interessepolitikk og norsk utenrikspolitikk, for det er da ikke veldedighet eller altruisme, men det er faktisk realpolitikk. Og det samme vil da gjelde ulike typer byrdefordeling i FN, NATO og europeisk sammenheng, og dermed så er da min foreløpige konklusjon eller påstand da, at en verdibasert utenrikspolitikk i stor grad vil være sammenfallende med norsk interessepolitikk. Takk. Flott. Nå skal jeg si for første gang det jeg kommer til å si antagelig oftest i kveld. Keep it short, fordi det tar alltid lengre tid enn man tror. Asle, vær så god. Takk skal du ha. Her har vi en bok som er fryktelig ambisiøs. Den er ambisiøs fordi den tar opp en kategori av enheter i internasjonal politikk som ofte underfokuseres, nemlig små stater. Noe som er besyndig all den tid at de langt fleste av de omtrent 500 statene som er medlem av FN er små stater. Og samtidig så tar den opp dette vanskeligste av utenrikspolitiske motivasjoner, nemlig prestisje eller statusmålsetninger. Alle som har studert statsvitenskap og grunnfag vil vite at fire stater har fire hovedmålsetninger. Sikkerhet, velstand, prestisje og selvråderett eller suverenitet. Og det er en oppfatning at de aller fleste stater driver med status, men enkelte stater er kanskje mer opptatt av det, og få stater er mer opptatt av status enn nettopp Norge. Så dere har jo valgt et riktig vanskelig kasus.
Jeg vil si om denne boken at den passer seg jo da inn i nettopp sitt eget temafelt i det at den handler om Norge. På NUPI så har man i lang tid, over flere tiår, hatt en småstatsforskningstradisjon. Vi var først ute sammen med svenskene og danskene på å etablere denne fagtradisjonen med det resultat at vi kom i den heldige situasjonen at vi kunne definere litt grann hva det vil si å være en småstat. Med det resultat at vi nå kan lese masteroppgaver fra land som Slovenia og Senegal, der studentene forsøker å forklare hvorfor deres egne småstater ikke er en småstat som Norge, som naturligvis er idealtypen for hvordan en småstat bør være. Når det gjelder spørsmålet om status, så er det en ekstremt viktig variabel i norsk utenrikspolitikk, på grunn av at vi oftest blir sittende igjen med spørsmålet, hvorfor gjorde vi dette da? Og i de fleste stater så vil man da referere da til nasjonale interesser. Vi gjorde det på grunn av at det er i vår nasjonale interesse. Men Norge gjør så mange ting som ikke er i norsk nasjonale interesse, i alle fall snevert definert. Vi bruker riktig mye tid på å gjøre verden til et bedre sted, slik vi ser det. Og det bringer meg til det siste poenget som jeg vil si sånn innledningsvis. Vi kommer til å diskutere kanskje elementene av boken mer detaljert i debatten. Men det andre poenget som jeg vil ta fram når det gjelder Norge som en småstat på jakt etter status, så er det nettopp dette at den interne variabelen i utenrikspolitikken, og det er det som gjør denne boken fryktelig fascinerende, den interne variabelen, altså utenrikspolitikk som føres for innvortes bruk, som vi sier på norsk, synes å være veldig fremme i den norske utenrikspolitikken. Norske utenrikspolitikere er veldig opptatt av å fortelle det norske folk hva de gjør, og de er også opptatt av å passe inn i en tradisjon slik den da fremstår. Halvard Leira har jobbet en del med det, han kaller det fredstradisjonen. Det ville jo vært flott om vi hadde hatt et kapittel om bistand, for det ville passet så fryktelig godt inn i dette. Men i alle fall de kapitlene som foreligger får fram en veldig spesiell utenrikspolitikk som føres av et land, Norge, som i anledningen har fått titlen Small State. Takk. Flott. Da går vi til Rolf. Takk skal du ha, og takk for at Agenda får være med, og noen gang beklager for at Marte Gerhardsen ikke kunne delta. Det skyldes ikke at vi i Agenda synes at utenrikspolitikk bør diskuteres kun av menn, men at noen er småbarnsforeldre, og det er vanskelig å planlegge dagen i detalj. Men uansett, takk for invitasjonen. Jeg har fått lest deler av boka, så jeg må innrømme at jeg har ikke lest alt i like stor detalj, men jeg synes boka er svært interessant. Når det gjelder statusbegrepet, så, og det vet jeg ikke helt om ligger innenfor konklusjonen her, men altså status i utgangspunkt er jo en god ting. Altså det gir synlighet, det gir innflytelse, og dermed gir det også til en viss grad makt. Sånn at det at stater søker status bør ses på som et pluss. Det som kanskje boka ikke diskuterer i så stor grad, er de handlingene som utføres for å få status gode og fornuftige. Og hvis man ser på noen av de handlingene som Norge har gjort opp gjennom årene for å øke sin egen status, så er det en grunn til å diskutere om Norge for sterkt søker å få en høy status, og dermed gjør ukloke utenrikspolitiske valg. Bombingen av Libya, for eksempel, var det en handling som ble gjort fordi at man ønsket å øke Norges status? Det var ingen nasjonal trussel mot Norge. Det var heller ikke sånn at norske jagerfly var spesielt gode for å gjøre den oppgaven. Tvert om, det er jo 20 år gamle jagerfly. Så hvorfor gjorde Norge denne handlingen, og var det en klok utenrikspolitisk handling? Et annet ganske nylig eksempel er jo Norges veldig, veldig tidlige anerkjennelse av
nasjonalkoalisjonen i Syria i desember 2012. En handling hvor Norge var raskt ute, rett foran et toppmøte om Syria. I utgangspunktet skulle man tro at en stat som Norge ville vært litt mer tilbakeholden, vurdere hva vil konsekvensen av et sånt valg være. I stedet så la Norge seg på en linje hvor man ønsket å være veldig, veldig tidlig ute. Så disse handlingene som man gjør for å øke sin status, er de kloke? Og det, som sagt, med forbehold om at jeg ikke har lest alt i like stor detalj, kunne vært interessant å få en debatt om. Så har man jo noen handlinger man gjør som er helt ufarlige. Altså, man har jo den siste regjeringens forslag eller handling om man stilte dette Hercules-flyet til disposisjon for å avhjelpe situasjonen i Nord-Irak, og så viste det seg at ingen hadde bruk for dette Hercules-flyet, og til slutt så klarte man å overbevise Kirkens Nødhjelp om å fylle flyet med noe vanngreier, og så fikk man sendt det i hvert fall på én tur. Også en handling som primært hadde som formål å vise at Norge gjør noe, vi spiller en rolle her i en konflikt, vi ønsker å øke vår status, men som kanskje ikke var spesielt klok. Og det er en veldig interessant debatt, fordi at det at et land har og bør streve etter å ha en viss status internasjonalt, det synes jeg er helt naturlig. Og noen ganger så får man også status ved at man gjør relativt kloke ting. Jeg avslutter med det. Jeg hadde jo gleden av å være diplomat i UD når Vollebæk var minister og leder, hadde OSSE-formannskapet, og da var vi jo alle i en lykkerus i UD, fordi Norge drev det formannskapet relativt godt, og hadde da direkte linje til den amerikanske utenriksminister, og fikk den status gjennom det. Takk. Det var egentlig ment at du skulle få en slags rejoinder, Halvard, men siden innvendingen ikke var tilstrekkelig kritiske og alle har gått over tiden, så senker jeg din status ved å nekte deg det foreløpig. En debatt er jo en statuskonkurranse, og det bør jo alle i debatten ta inn over seg. Altså, dere er nødt til å redusere bokens status, fordi det er et nullsumspill. Så dere kan ikke få status uten å gjøre det. Jeg vil begynne med den sure... I disputaser, Halvard, dette vet jo sikkert du, så begynner man med sånn utrolig sure ting. Og det skal jeg gjøre, men jeg skal prøve... Ja. Førsteabonnenten skal ta faktiske feil og mangel i referanselisten. Det er noe. Jeg skal gjøre det ikke fordi det er noe mangel i referanselisten, men fordi du skriver om 1800-tallet, og en referanse som er interessant og på mange måter naturlig er hvordan Norges selvstendighet begynte, nemlig... Altså, det kan man jo diskutere vidt og bredt, men en bok av Sigurd Ibsen, sønnen til Henrik Ibsen, som het Sigurd Ibsen, den skrev en bok som het Unionen, som lanserte konsulatvesensaken. Og hele argumentet er status. Og det er jo interessant i boken en slags... skal vi si, der har boken et åpenbart poeng. Men det er som du skriver, veldig mye av denne statusen handler om å bli anerkjent som stat. Og da vil jeg begynne med å stille et kritisk spørsmål til... Halvard. Og det er for meg er det litt uklart hva dette gir. Altså du er delvis av boken opptatt at status er en forklaring på politikk, men delvis så mener den normativt at dette er bra. Men det er to helt forskjellige ting. Det er en amerikansk komiker som heter Louis C.K. Altså hvis vi gjør noe dumt, hvis vi gjør noe som ellers ikke er klokt for å få status, må vi liksom gi det en begrunnelse. Kan vi ikke bare si som Louis C.K. sier, can't I just be fucking stupid? Og det er jo det, det er jo av og til det vi gjør. Altså vi gjør ting som er ukloke. Kan du si litt om, liksom, er det av og til en unnskyldning for, altså dette teoretiske rammeverket, blir det en unnskyldning for politikk som egentlig ikke, som vi egentlig ikke burde ført? Anliggende har ikke vært å unnskylde politikk. Jeg føler meg ikke veldig kallet til å unnskylde den politikken som ble ført på 1800-tallet. Jeg anser det som water under the bridge stort sett. Selv om jeg er godt fornøyd med selvstendigheten 1905 da. Det er sikkert noen i rommet som synes at unionsoppløsningen var trist og tung. Men de fleste i Norge var jo enige den gangen, de fleste er enige nå. Som jeg også burde antyde i innledningen, så er det en potensiell spenning her. Altså, vi mener jo at statusbegrepet kan bidra til to ting.
har vi forsøkt i boken, og det er derfor jeg stort sett skriver om 1800-tallet, ikke sant? For da er det ikke et spørsmål, det rører ikke meg i så stor grad. Men det er to ting som kan gjøres her. Det ene er å prøve å forklare ført politikk, altså kaste blikket bakover og se, altså, hva har vi gjort? Så kan vi si at altså, fordi vi ikke har tilgang til innsiden av hodene til de som har utformet politikken, så kan det gå til at vi har tilskrevet statusforklaringer noen steder der det finnes andre forklaringer, altså tilfeldigheter. Men tilfeldigheter er jo et grovt underkjent forklaringsfaktor i veldig mye av internasjonal politikk. Men det andre er jo også det spørsmålet om den konkrete førte politikken, ikke sant? Hvor vi mener at status er, uten at vi argumenterer for en bestemt politikk, så mener vi at status bør kunne være et legitimt argument i større grad enn det har vært i norsk utenrikspolitikk. Og jeg synes det var veldig interessant og hyggelig at panelet i veldig stor grad synes det er enig med oss i det. At det må være greit å si at vet du, det er en del ting vi gjør som ikke nødvendigvis handler om å redde verden, eller som ikke nødvendigvis handler om å øke Norges fysiske sikkerhet eller materielle goder. Det handler om at vi har lyst til å synes. Vi vil gjerne bli sett. Norge som stat, altså vi tror gjerne at stater ellers er som enkeltpersoner. De søker det enkeltpersoner og ønsker mer prestisje. Jaha, ja, vi ønsker mer prestisje. Vi synes det er fint å bli sett. Vi vil gjerne være med når diskuterer hvordan man skal bombe ISIS. Ikke fordi at vi tror at vi kan bombe noe bedre, selv om vi er veldig flinke i Libya, men vi vil veldig gjerne være med på de møtene. Ikke fordi vi har så mye vi skal si, men det er veldig viktig å være der. Det synes vi er viktig. At altså, det kan få tas inn som argument, så kan det være, som Rolf Essig sa, være uenig eller enig i politikken som føres med status som legitimering. Men vi synes det er fornuftig at det kommer inn i vokabularet på en bedre måte enn det har vært til nå. Jeg synes alle kan få replikker når en får spørsmål hver gang, men alle tar replikker, så da tar vi Asle først. Spørsmålet ditt er enda bedre enn det Halvar gir inntrykk av, på grunn av faren med å åpne opp for å legitimere status på den måten som vi her gjør. Jeg tror at vi alle sammen kan være enige om at som en akademisk kategori så er dette hjelpsomt. Men for å legitimere ført utenrikspolitikk så er det jo en fare for at status kan legitimere en hvilken som helst politikk. På grunn av at når vi ser på en del av den politikken som man må anta har vært ført av statushensene fra norsk side, så må man jo kunne spørre seg, har den ført til status? Og ofte så har den nok ikke det. Jeg har inntrykk av at Norge er som brann, at vi er verdensberømte i Norge, mens ute i verden så er det betraktelig mindre kunnskap om hvor fantastisk Norge er som stat. Og vi må jo også kunne spørre oss, hvis det er slik at utenrikspolitikken, at når du har fått en stat, og du er utenriksminister i denne staten, og du har samlet inn penger fra borgerne, alle sammen må bidra litt av sine skattepenger, så skal jeg føre en utenrikspolitikk. Og målet er da at jeg skal ivareta deres interesser, og disse interessene er sikkerhet, helse, autonomi og prestisje, for vi liker jo å være likt. Det er sin egen belønning. Men kan man overfokusere på prestisje? Vi vet at da Sovjetunionen kollapset, siste fase av Sovjettiden, så trodde Amerikas skarpeste hoder på Rand, trodde at Sovjetunionens økonomi var på størrelse med halvparten av USAs. I virkeligheten var den på størrelse med Italias. Grunnen var at Sovjetunionen brukte alt for mye ressurser på sikkerhetsvariabel, alt for lite på økonomi, alt for lite på kanskje på prestisje. De var relativt upopulære da de gikk under. Og det er denne balansen som vi må finne, og hvis man skulle komme til en åpenbar hypotese som springer ut av denne boken, så må det jo være om Norge kanskje er for opptatt av å bruke våre utenrikspolitiske ressurser på prestisjemålsetninger. Og bare som fotnote til dette, og dette er noe som vi har diskutert tidligere de ved bordet, for å legitimere status i norsk utenrikspolitikk så har regjeringer av forskjellige fargekombinasjoner falt tilbake på en sånn relativt skandaløs begrunnelse, slik jeg ser det i alle fall, der man sier at verdier er interesser, og interesser er verdier. Så hvorfor gjorde vi dette? Jo, vi gjør det på grunn av at det er i vår interesse, fordi det er i våre verdier, på grunn av at vi ønsker å opprettholde det internasjonale systemet. Og da blir mål og middel egentlig ikke så veldig viktig, for vi forsøker jo her å hjelpe til, ikke sant? Faren er jo da at man får en utenrikspolitikk som blir full fart i alle retninger. Vi bruker en masse penger. Leira brukte et morsomt bilde på nordmannen i barn, som har lagt visakort i barn, og sier, se på meg, jeg betaler.
Av og til så har man fått inntrykk av at status i norsk utenrikspolitikk, i alle fall i en periode fra midten av 1990-tallet til kanskje midt første ti år på 2000-tallet, hadde et innslag av et overfokus på nettopp prestisje. Goldbeck. Min periode da, så får jeg forsvare meg. Men altså, jeg synes jo ikke statusspørsmålet uproblematisk. Jeg synes det interessant, og jeg synes det kan være problematisk, fordi man kan jo, som dere har vært inne, man kan jo miste status, fordi man gjør ting galt, som Rolf Vestvik var innom, altså Libya, Nord-Irak, du mister status. Så man må jo debattere og drøfte, gjør vi ting som gagner Norges interesser? Men jeg har nok problemer med å si at det skal være så problematisk å si at en verdibasert utenrikspolitikk ikke samtidig kan være en interessebasert eller i Norges interesser. Det betyr ikke at vi ikke skal diskutere hvor bruker vi pengene og hvordan bruker vi pengene. Det behøver ikke være en stupfull nordmann eller sydenturist i barn. Men jeg vil nok tro at nettopp fordi, altså vi kan, jeg synes det er ordentlig at vi snakker om Norge som et lite land, men vi kan ikke skyte oss inn under at vi er et lite land på grunn av den statusen vi har. Og da forventes det at vi bidrar, og hvis vi ikke gjør det, så tror jeg vi mister status. Man kan diskutere Libya. Jeg jo en av dem som var for, og jeg kan fortsatt forsvare det om jeg blir tvunget. Det blir jeg nok ikke nå. Men et av mine mest statusgivende øyeblikk var da en amerikansk korrespondent sa «You have to be one bad dictator if you have the Norwegians bombing you». Dette er status. Det er verdt noe. Man må ta med seg den statusen man kan få. Men jeg har et spørsmål til, som jeg kan begynne med å stille til deg, Knud. Og som Asle var innom, og det er... Altså, boken gir inntrykk at dette er et forklaringsapparat for småstater. Asle var innom at det er på en måte Norge som er småstaten, og alle de andre må måle seg mot Norge. Er vi en god småstat? Er vi som Norge? Men i hvilken grad er dette særnorsk? Altså din... Du har jo praktisk erfaring med andre land. Hvordan er det den voldsomme fokuset på å bli likt? Altså mange andre land har jo ikke det samme fokuset. Og jeg tenker på en tabell fra en firefeltstabell fra boken, det skal det jo være i alle bøker, som setter opp en akse som sier makt og å være god. Og dere snakker, Benjamin snakket i innledningen om a good state, tror du ikke? Good, et eller annet som good power. Men det finnes jo land som å opprettholde systemet. For det er jo det Norge gjør, ikke sant? Men så finnes det jo land som søker å påvirke sin status, om det er det de gjør, på andre måter. Ta et land som Venezuela, som har en helt annen strategi. Det som det, kanskje hos dere ville vært basert på en passiv eller motstand eller subversiv, eller sånt, som jeg forstår er enig i. Men som det bare viser at land har veldig ulike strategier, og noen har ikke så mange strategier for status og er fornøyd med ikke å bli sett. Hva er din erfaring med dette? Er dette en norsk obsession? Nordkorea skal jo skaffe seg atomvåpen for å bli sett, som du sier, små stater har ulike strategier. Men ja, det er nok kanskje det på til en viss grad. Altså, jeg tror det har med... dette blir litt synsing. Jeg har ikke gjort foretatt noen sånn sosialpsykologisk studie, men gjennom hele min tid som diplomat, så har man jo vært veldig opptatt av å sammenligne seg. Altså, Norge er nok opptatt av... Og norske diplomater er opptatt av å sammenligne seg, og vi har, jeg tror vi har til en viss grad et mindreverdighetskompleks som kommer til uttrykk på forskjellige måter, kanskje. Men samtidig så har det noe med tradisjoner. Jeg tror det på en måte er for lettvint bare å snakke om dette i en sånn i UD-sammenheng, for dette har noe med hele Norges tradisjon. Altså, vi har jo for så vidt vært, det er jo ikke bare Obama som har snakket om at we are punching above our weight, altså det gjorde man lenge før Obama kom til makten. Så vi har jo på en måte skapt et bilde av oss selv som en internasjonal aktør på ulike måter, som er kanskje, altså både har vi ønsket å være noe mer enn bare en sånn bakevig land, og vi er blitt oppfattet som det, fordi vi har hatt en rolle. Og da er det klart at når det kommer nye utenrikspolitiske aktører, så er det veldig, man ønsker jo ikke å gjøre mindre enn sine forgjengere, så du får en sånn en slags dynamisk prosess her, hvor man bygger på det som har gått foran, og så blir det vel kanskje mer og mer, og så kan det selvsagt komme til et punkt hvor du stuper ned, fordi status, du har ikke hatt en skikkelig debatt om hva betyr status, og hvordan bruker vi status.
Halvard? Ja, jeg tror det er viktig å det som vi tenker om dette her, og sånn som den internasjonale forskningsfronten står, så tenker man seg at status er en generell drivkraft for stater, og at den vil komme til uttrykk på forskjellige måter. Og jeg synes det er viktig, og så nevnte det forrige innlegget, Knut, at det er en del forventninger til Norge fordi vi er så rike. Men altså, mye av det statusarbeidet som vi finner i Norge, altså en del av det som er beskrevet i boken, starter jo lenge før Norge fant olje. Det er ikke oljen som er utløsende for det norske statusarbeidet, ikke sant? Norge rundt 1905 er et relativt fattig land. Der sitter den ene til den andre og sier at vi skal ut og ha en misjon og en rolle, vi skal pushe frem internasjonal lov, vi skal gjøre verden til et bedre og hyggeligere sted. Så en måte, dette er jo en form for status man søker, også mens Norge er et ganske lite, eller enda mindre om man vil, fattig land. Jeg synes jo da, også bare vi skal nevne det, at når vi har valgt å snakke om Norge som en liten stat, så insisterte jo ikke vår forrige utenriksminister, men utenriksministeren før det, Jonas Gahr Støre, insisterte jo på å ikke bruke det begrepet om Norge i det hele tatt, og snakke konsekvent om Norge som en mellomstor stat. Og det er også en ting som vi mener gir god mening å studere i et statusperspektiv. Det er klart det spiller en rolle om hvordan man omtaler seg selv. Ja, hva kunne være mer status? Hva kunne være mer status enn det å insistere på at man er større enn det man er? Vi har aldri hørt den der svenske vitsen. Den svenske fiskeren kommer inn, og så spør de, fikk du noe til reker i dag? Og så sier han, ja, jeg fikk 2 tonn svenske reker og 1 norsk reke. Og jaså, hvordan vet du at den reka var norsk? Jo, den slo seg på brystet og hevdet at den var en tommer. Men jeg synes det som er interessant for status, og det er noe som er som forfatterne kommer inn på i introduksjonen sin, er at status er relasjonelt. Det er dobbelt relasjonelt. På den ene side så er status kontekstuelt innenfor rammen av hvor står internasjonal politikk til enhver tid. Og på dette feltet så har Norge vært en virkelig drivende kraft i å bygge opp et regelbundet internasjonalt system. Hvorfor har Norge gjort det? Vel, vi er et land med mange steiner, mye jord, liten befolkning, mye penger. Den type stater er ofte litt utsatt i internasjonal politikk, i alle fall internasjonal politikk som er drevet av ren stormaktspolitikk. Norge har da ønsket å ha et internasjonalt system som er så regelbundet som overhovedet mulig. Det har kanskje gått litt igjen over stokk og stein når det har blitt til et generelt mål om å ha en skinke i et hvert sete der det er et møte, som man av og til får følelsen av. Men like fullt, så spesielt på 1990-tallet, da denne norske statuspolitikken kanskje brant på sitt aller reneste, så sammenfaller jo det nettopp med en periode av liberal internasjonalisme, internasjonal politikk. Det er et mulighetsvindu, og Norge tar da den muligheten. Den andre relasjonelle biten med det å være er knyttet til det å være liten, ganske enkelt, på grunn av, som forfatterne sier, det å være liten er en fryktelig vanskelig kategori, på grunn av at den er avhengig av stormakter for å ha noen mening i det hele tatt. Vi er små fordi dere er store, eller kanskje vi er store, vi er ikke helt sikre. Og for mange småstater, og det ble nevnt her av Nils August, så sier han i hvor stor grad gjelder dette for andre stater. Hva med Gabon, ikke sant? Og når vi ser på det rammeverket som legges fram for småstater og statussøken, så passer jo dette veldig godt for landene i Norden, medlemmene av Nordisk Råd. Og så passer det vel progressivt dårligere når man kommer utover i verden. Og når du kommer da til Afrikas 54 stater, og det er de av dem som ikke kan hevde å være mellomstore stater, så passer det relativt dårlig. Man er ikke så opptatt av statusmålsetninger som det Norge er. Norge var veldig heldig med når vi ble uavhengig stat, og vi kom til festen akkurat. Vi kom som en av de siste gjestene, og var med som en av de gamle statene, som en av de statene som har vært med på å bygge opp den verden vi har i dag. Vi var med og stiftet NATO, vi var med og stiftet FN, vi har vært med på disse prosessene fra en tidlig tid, og det bidrar vel til å forklare noe av Norges sense, hva de kaller på engelsk sense of entitlement, at vi tar det jo litt for gitt at vi skal ha en hovedrolle i nær sagt enhver prosess. Rolf, du representerer jo venstresidens tenketank her. Det er en av de mange konkurrerende tenketankene på venstresiden.
Du snakket om Libya som et mulig uklokt valg. Åpnet var det for mye drevet av status, for lite av klok politikk. Men vil ikke ofte det som i boken beskrives som statuspolitikk være vel så mye politiske uenigheter? Altså noen vil at vi skal drive med fredsarbeid fordi de tror de kan skape fred og vil at vi skal være gode. Noen mener det ønsketenkning og drømmerier som vi ikke kan gjøre. Noen mener det vi må bombe Libya for å knesette responsibility to protect eller fordi vi skal redde mennesker i Benghazi. Noen mener at det kaotisk og at det skaper vakuum og sånne ting. Altså det andre typer diskusjoner egentlig, ofte knyttet til hvordan vi vurderer disse statusargumentene. Har du noen tanker om det? Jo, jeg enig i det, og det klart når vi diskuterer en bok som handler om status, så det samtidig viktig å være klar over at det jo ikke bare status som en viktig driver når man gjør viktige utenrikspolitiske valg. Hvis man ser på hvordan Norge håndterte situasjonen etter 11. september for eksempel, så vil jeg si at der var det ikke status som drev norske handlinger. Der var det faktisk en reell frykt for at det store som skjedde der kunne skje andre steder, og Norge måtte delta, måtte også være med på Afghanistan, ikke for at det skulle øke status, men fordi at man faktisk var redd for at dette var noe som kunne spre seg. Så det er mange andre drivkrefter i utenrikspolitikken enn bare status. Men jeg synes allikevel det grunn til å i hvert fall diskutere noen viktige valg som gjøres ut fra et statusperspektiv, om du vil det. Og jeg vil opprettholde at bombingen av Libya var for Norge primært en handling som man gjorde for å underbygge en viss status internasjonalt. Det var ikke frykt, det var ikke økonomisk drevet, det var ikke at et fortsatt styre av Gaddafi ville ha alvorlige konsekvenser for staten Norge. Det var et ønske om å drive eller øke norsk status. Halvor? Ja, nei, vi jo naturligvis alle, ja, forfatterne i boka i hvert fall, helt enige om at status bare en av drivere, og det var kanskje en misforståelse, Knut. Vi mener ikke at status en løsning, en brobygge mellom verdier og interesser, men vi tenker snarere om en treenighet, om man vil, altså vi tenker status eller prestisje, vi tenker sikkerhet, vi tenker velferd, eventuelt hvis du regner overlevelse som en fjerdeasle. Så det mer sånn at det komplementerer bildet, heller enn at det løser ligningen. Og jeg synes vi har kommet veldig mye lenger, at vi mener jo ikke at en politikk som føres av status hensyn er normativt bedre enn annen slags politikk. Altså, vi mener jo ikke at Norge bør føre først og fremst en statusdrevet utenrikspolitikk. Det vil jo være det rene karneval. Det vi mener er jo at en del ting som Norge har gjort gir bedre mening hvis vi tar med statusvariablen. Og B, det må være legitimt å bruke statusargumenter i politiske debatter. Men her kommer det tilbake til ditt spørsmål, Nils August, og til det som Rolf sa, at det er jo politisk uenighet om hvilke statusvariabler som er det viktigste. Også uenighet om hva som gir status. Du kan tenke at det sitter noen og tenker det er viktig for Norge, Norges status vis av vi vår viktigste allierte USA å være med på å bombe Libya, mens andre mener at det er en veldig lite viktig status Norge bør søke. Norge bør heller søke andre statuser. Langs andre variabler vil vi heller søke en status som verdensreddende nasjon. Atter andre kan mene at vi kan bedre oppnå vår status vis-à-vis USA ved å gjøre andre ting enn bombe Libya. Men da har vi kommet til, synes jeg, et kvantesprang lenger i debatten, for da er vi faktisk villige til å snakke om status som en viktig variabel og som noe som bør diskuteres. Sånn som det er nå, så er det litt ofte, synes jeg, at status er noe som man nærmest stikker under stolen. Altså, det kan vi ikke helt vedkjenne oss, at vi faktisk synes det er viktig å bli sett. Jeg synes man kan diskutere det frem og tilbake, positivt og negativt. Det er forskjellige former for status Norge prøver å oppnå forskjellige steder. Og det kan være grunnleggende politisk enighet om hvordan man best oppnår status og hvilken status vi vil søke. Men hvis vi kan ha den debatten, da mener jeg at vi har en bedre opplyst norsk utenrikspolitisk debatt. Da jeg et lykkeligere menneske. Dette var egentlig et spørsmål til deg, Sted. Du ville ha replikk, og du fikk det ikke, men nå tror jeg den uenigheten må settes på spissen. Altså, hvis jeg hadde hatt en venn som ville kjøpe en Porsche fordi det ga ham bedre status, så var det veldig dyrt. Han hadde god råd, men altså, det kostet masse penger.
Og så hadde jeg sagt til ham, er det egentlig klokt? Er det egentlig klokt å kjøpe Porsche? Så sier han, ja, jeg må gjøre det, fordi det kommer til å øke min status. Så hadde jeg sagt, jeg skjønner det, men du kan jo prøve å liksom ta noen runder med en, kanskje med en terapeut, og se om du får løst disse issuene på en annen måte. Og kan du, og så skjønner jeg at du, det er, der er vi, du ikke enig med meg. Så kan du beskrive litt mer, altså når denne statusen ikke gir instrumentelle fordeler, hverken til å fremme våre interesser eller våre verdier. Hva er da poenget med å søke status for statusens skyld? Ikke at vi gjør det, jeg er sikker på at vi gjør det, men burde vi gjøre det? Nå høres det ut som du beskriver et Norge i 40-årskrise. 100-årskrisa kanskje, 110-årskrisa. Vi tror, og, det, og dette er et utgangspunkt for boka, man kan velge å kjøpe det eller ikke, men vi tror altså at status er en verdi som søkes i seg selv. Altså, stater gjør en del ting for å åpne status som ikke nødvendigvis gir mening langs de andre variablene. Vi har ikke gjort en normativ vurdering om det er riktig eller ikke. Vi tror at det er sånn. Så kan du gå til at du og jeg vil være enige om at han heller burde kjøpe seg en elbil, herregud, da får han kjøre i bussfeltet, så kan han bruke de pengene på å skaffe seg status langs andre variabler. Men da er vi inne i den konkrete debatten igjen. Altså, vi tror at det for stater vil være en del ting de gjør som er statusdrevet, status er en primære driver, som ikke kan forklare seg om andre ting, og som kanskje ikke gir mening i henhold til en del av de andre variablene. Men så mener vi også, som sagt, at status spiller en rolle på en rekke andre felter også. Men ja, jeg tror det er ting, jeg tror status gjør en del ting for først og fremst for status, så mange av dem kan sikkert se ulike ut med andre briller, så jeg tror ikke egentlig jeg er så veldig uenig. Nei, boken sier, men nå skal vi legge den debatten bak, boken sier jo veldig tydelig at det bør være legitimt, og uten at du får svare på det, så gir jeg ordet til Knut Vollbrekk. Det virker litt her som vi diskuterer status i et vakuum, og det gjør man jo ikke, fordi at din venn som kjøper Porsche, det virker jo som du ikke syns nødvendigvis at det øker hans status så veldig. Og det samme vil det være for Norge og en del land også. Man vil jo få tilbakemeldinger. Du har en innenrikspolitisk debatt. Noen av oss kan jo beklage at det ikke er mer innenrikspolitisk debatt om utenrikspolitikken, men tross alt er det jo noe. Og man vil kunne få tilbakemeldinger hjemme. Men du vil i hvert fall få tilbakemeldinger ute. Så det er jo et... Altså, vi får status så lenge det vi gjør oppfattes som å gi oss... Ja, en posisjon, vi viser at vi ønsker å bety noe, vi bidrar, vi får noen positive signaler tilbake, og i den grad vi overdriver, så vil det jo være negativt, de meldingene vil jo komme relativt raskt. Jeg tror, bare for å komme tilbake til så vidt dette med at det å være småstat er vanskelig når det gjelder status, og det er mulig der, men det er også en fordel, tror jeg. Det er mye lettere for Norge å oppnå en viss posisjon i forhold til USA og en del andre stormakter enn en større land, fordi vi vil jo aldri, eller nesten aldri i hvert fall, oppfattes som en konkurrent, og dermed vil vi på en måte være nyttige og vil kunne få en del posisjoner fordi vi er ikke truende. Så sånn sett tror jeg nettopp dette at vi er et lite land gir oss også lettere adgang til status på noen områder. Da vil jeg gå tilbake til altså litt i forlengelsen av det, og det ble snakket om at du kom en punkt på 90-tallet, hvor det var en rolle som vi kunne gripe, og det er jo det som vi kjenner som engasjementspolitikken, som på mange måter ble formulert av en av dem som tidlig formulerte det var Jan Egeland, og så ble det veldig, veldig tydelig med under Gahr Støre at dette var en veldig klar strategi, og på mange måter så, som du sier, altså deres analyse kompletterer jo analysen som ligger til grunn for engasjementspolitikken, som har blitt veldig allmenn i Norge. Det er på en måte den analysen vi bygger mye av utenrikspolitikken på. Et spørsmål som ikke direkte relaterer seg til boken kanskje, men som jeg vil gjerne spørre panelet om, det er hele den tankegangen som lå under engasjementspolitikken. Det var jo nettopp at vi skulle kunne finne måter å, der hvor våre interesser og verdier faktisk gikk hånd i hånd, at vi kunne bruke dem, og som dere var inne på en måte som nok økte vår status. Spørsmålet er, er det fortsatt situasjonen? Altså er den samme strategien i dag fortsatt god. Hvis man tenker at på 90-tallet så var det the unipolar moment. USA var total hegemon etter å ha vunnet den kalde krigen. Kina var ikke vokst. Russland var veldig svagt. Det var ikke noen sikkerhetsutfordringer. Terrorisme fantes ikke. Norge hadde masse penger. Det har vi forstått fortsatt. Men vi også sto nært USA, under Clinton, spesielt nært under USA, under Vollebæks periode. Og hadde mange muligheter til å spille denne rollen. Vi kunne være nyttige for amerikanerne, og vi kunne være nyttige for andre, fordi vi i noen grad i hvert fall hadde amerikanernes øre.
Og spørsmålet er den situasjonen like aktuell I dag? Et USA som mindre kanskje opptatt av de spørsmålene Norge var, altså har flyttet seg mer mot Asia, mot andre ting. En situasjon der Norge en del av krigen mot terror. Vi I en ny slags konflikt med Russland, og det vanskeligere å spille den der rollen som en sånn uinteressert tredjepart som kommer inn og bare snill og god. Det, så det vanlige norske utenrikspolitiske analyse at vi ligger 10 år bak, fordi det tar så lang tid å analysere, men vi på en måte kommet nå til en periode hvor vi egentlig burde fokusere mer på andre ting enn status på grunn av utviklingen I verden? Den som føler seg kallet kan gripe ordet først. Det må være klart at I en periode så befant Norge seg I en usedvanlig heldig posisjon rent utenrikspolitisk. Den kalde krigen var over, så vi hadde mistet da, den trusselen som vi hadde brukt veldig mye tid på utenrikspolitikken med å forholde oss til, samtidig som at vi hadde beholdt det tette forholdet som da vår utsatte geopolitiske situasjon under den kalde krigen hadde gitt oss vis-a-vis USA. Samtidig hadde vi riktig mye penger, og en generasjon av utenrikspolitiske tenkere som ønsket å gå ut I verden. Dette var et tiår hvor det var riktig gøy å være norsk. Vi hadde viljen, vi hadde pengene, og det var ikke så veldig mange som gjorde det vi gjorde. Nå har vi kommet I en litt annen situasjon. På den ene side så har vi funnet ut at det med humanitære eller stormakter som med andre, som med poteter, at når det få av dem så de dyre, og når det riktig mange av dem, så det ikke så verdifulle lenger, og nå det mange humanitære stormakter der ute. Det ikke bare Norge som har bygd seg opp en profil på det å mekle fred og gi bort penger I bistand. Samtidig så har den liberale internasjonalismen som Norge var en sentral budbærer for, har kommet I problemer, spesielt vis-a-vis Russland og vis-a-vis Kina. Og for Norge som var et land som så inderlig ønsket å bli likt, og som inderlig ønsket å bli respektert, så har det vært vanskelig å fortsette engasjementspolitikken, samtidig som at vi har sett at engasjementspolitikken bidrar til å gjøre relasjonen til disse stormaktene vanskeligere. Man ville kanskje vente at I en situasjon hvor rammebetingelsene for norsk statusjag hadde endret seg, og at det ville få en påvirkning på hvordan vi fører vår utenrikspolitikk. I overraskende liten grad har det skjedd. Kanskje på det retoriske feltet, men når du ser på budsjettene, så pøser vi fortsatt enorme penger ut på om det elementen av engasjementspolitikken. Vi kan være uenige om hva det men la oss si fred, bistand og miljø som tre ben I norsk statuspolitikk, I alle fall tre fokusområder. Og vi fortsetter som om året fortsatt var 1996, men året ikke lenger 1996, og vi ser nå at vår forsøk på å oppnå status synes å gi oss mindre status enn det de gjorde før. Altså at vi får diminishing returns på vårt statusjag. Delvis på grunn av at andre har lært av oss. Vi var tidlig ute, og vi genererte veldig mye politisk kapital I en periode, men denne kapitalen nå fallende, samtidig som at verden ikke så lenger så interessert I stater som bare ønsker det gode. Jeg tror at tilfellet med Libya, som vi har diskutert litt grann, jeg ikke enig I at Libya et eksempel på status. Jeg mener at det et eksempel på sikkerhetspolitikk, der Norge bestemmer seg for å trå til for å være en troverdig partner I alliansen som garanterer vår sikkerhet, og det noe som vi anser for å være nødvendig fra tid til annen, og vise at vi en lojal alliert for at andre skal være lojale allierte. Og I Libya så hadde vi, dette var jo ikke et eksempel på engasjementspolitikken, her hadde vi lært noe av våre danske venner, som jo dro til Irak og til Afghanistan, og gikk inn hardt, og de gikk inn skarpt, og oppnådde veldig mye prestisje i Washington I den prosessen. Det styrket deres sikkerhet, og Norge forsøkte å finne en ny måte å generere status på gjennom å kombinere det med sikkerhetsmålsetninger på den måten som til utenriksminister Vollebæk har skissert. Altså at ikke status ikke opererer I et vakuum, men kan knyttes også opp imot andre målsetninger. Men de store pengene bruker vi fortsatt på statusmålsetninger som det ikke helt klart knyttet til nasjonale interesser, og I alle fall definert så snevert som det jeg nettopp gjorde. Rolf? Ja,
det er klart vi har brukt for en engasjementspolitikk, kanskje spesielt nå når vi har et forhold til Russland som vel er på et bunnivå siden den kalde krigen. Det får forskerne svar på fordi de kanskje studerte mer, men det er i hvert fall et veldig anstrengt forhold. Vi har et Kina som også er på bunnivå, vi har et nordisk omland om oss som ser mer ut til Europa enn på det nordiske samarbeidet. Og vi har et USA som ikke er så ekstremt interessert i hva som skjer her hos oss. Så det er klart man har behov for en engasjementspolitikk som man blir tydelig og blir sett rundt omkring i verden. Så det er spørsmålet, hva skal den engasjementspolitikken bestå av? Og da kan man jo på en måte sette opp forskjellige satsinger, om det skal være på det militære, det økonomiske, på det humanitære, utviklingsbestanden og så videre. Men at det er behov for en engasjementspolitikk hvor Norge engasjerer seg sterkt, det tror jeg ikke det er noe tvil om. Halvard, og så åpner jeg opp for spørsmål fra salen når du er ferdig. Altså, Aslen nevnte for et par innlegg siden, tok det opp igjen nå, at vi lever i en verden som ser annerledes ut enn på 1990-tallet. Og det er åpenbart riktig. Og et viktig teoretisk poeng for oss i denne boken, som også har blitt tratt frem her, at status er relasjonelt. Ikke sant? Det er status i forhold til noen. Du kan ikke kreve status på egen hånd, eller du kan prøve å kreve status på egen hånd, men det funker ikke hvis ikke du får noen respons. Men så er det å si, og det er interessant å høre de forskjellige, fra de forskjellige kantene. Jeg vet ikke om dere hørte at det var en viss forskjell mellom de to tingene de sa her. Fordi på den ene siden så kan du si at ja, men hvis Norges mulighet til å være til stede overfor Kina og Russland er dårligere, så må vi ha mer engasjementspolitikk. Vi må jobbe langs en annen statusvariabel. På den andre siden kan vi si kanskje vi må legge om til å tenke på andre statusvariabler. Og det er klart at jeg synes, for meg tenker jeg at de snakker litt forbi hverandre. For det er to ting her, ikke sant? Det ene er det som for Norge er altså et nærmest stående begrep i utenrikspolitikken. Land vi liker å sammenligne oss med. Ikke sant? Og for land som vi liker å sammenligne oss med, da snakker vi om de andre nordiske landene, vi snakker om Nederland, Kanada, kanskje Australia. Da er det klart vi driver med engasjementspolitikk, og for de landene så er det da 1%-målet kjempeviktig. Hvis det er det statusspillet vi spiller, så er det andre statusspill, hvor du kan si at Asla er helt rett. Det er en del i statusspillene der Norge kunne spille høyt på 90-tallet på globalt målestokk. De kan vi ikke spille like høyt på samme måten. Kanskje vi må tenke om igjen på hva det er som gir status. Og der, altså, hvis man er bekymret for at kanskje ikke budsjettene har endret så mye, men altså, jeg var med på å skrive en rapport og, som ble til en artikkel, så den finnes publisert for de som vil gå på Idun og lese etterpå, finansiert av Utenriksdepartementet, hvor vi var med på å undersøke hva er det andre land vil med Norge. Og en av de tingene som kom fram der, som kanskje har vært underspilt tidligere, er at andre land er interessert i en del ting ved Norge som vi ofte ikke tenker på. At det kan være en del ting som vi driver med, og som vi er gode på, som gir status uten at vi helt har tenkt på det. Ikke sant? Andre land er interessert i hvordan har vi organisert forvaltningen av naturressurser i Norge. Ghana er kjempeinteressert i det. Hvordan organiserer Norge sikre nasjonalt eierskap til ressurser? Hvordan har vi klart å opprettholde norske internasjonale skipsregister, så vi faktisk har skip med norske flagg? Altså, så at Norge har kanskje en del ting som kan være statusgivende, som vi ikke har tenkt så mye på. Og det er jo gode nyheter hvis man tenker seg at det er andre ting vi må prøve å bygge status på. Hvis status er noe som staten vil søke hele tiden, så må vi finne at det finnes andre steder vi kan søke. Og der er altså de gode nyheterne at dette her, denne ballen er Utenriksdepartementet på. Da fikk dere litt reklame der ute. Da har jeg forløpig, jeg ser ikke alt der, det er litt rart lys, men jeg har forløpig bare en på tallisten, grå genser der. Takk. Trine Eklund fra Norges Fredslag. Tilbake til Libya. Jeg kan med min beste vilje ikke forstå at gir status det å bombe andre, ødelegge og rasere. Det gjelder Afghanistan, det gjelder Libya, det gjelder mange andre steder også. Gi det status i det lange løp. De gir status i det korte løp. Fordi vi er med, vi ønsker å vise at vi er flinke, vi ønsker å vise at vi har penger, vi ønsker å vise liksom, at vi er store. Men det å ødelegge andre, det kan ikke jeg forstå å gi status i det lange løp. Da vil jeg tro akkurat det motsatte. Vi ser det litt i Amerika. De hadde mye status. Nå daler den statusen fordi de har vært med i så mange kriger og vært så ødeleggende på mange felter.
Vi kan ta Nobels fredspris. Den er veldig fin så lenge man forholder seg til testament og alt mulig sånt. Men når den blir misbrukt, så daler den. Og da blir vi sett på i grunnen som litt dumme. Så ser man på et lengre løp, så tror jeg ikke at mye av det vi gjør gir så veldig stor status. Takk. Dere får velge hvem som Aslan føler seg kallet. Jeg jobber jo for Nobelinstituttet, så jeg føler jeg veldig programforpliktet til å påpeke det at Nobels fredspris er listet i Webster Dictionary of Politics som the world's most prestigious award, og den ville nok ikke vært det hvis komiteen bestod av mennesker som absolutt ikke hadde noen begreper om fred i det internasjonale systemet. Og vi kan jo, det er jo en debatt som føres hver gang prisen annonseres om hvorvidt dette passer innenfor testamentet til Alfred Nobel. Stort sett mener jeg at det gjør det. Men jeg ville bare ta muligheten til å plukke opp litt i forhold til det som Leira sa. Nettopp at er det slik, kjære venner, at prestisje eller status er bra, og at Norge trenger egentlig bare å oppdatere utenrikspolitikken sin litt, og kanskje rette vårt statusjag i nye retninger, og så vil statuskranen skrues på fullt, og statusen vil returnere. Jeg er ikke så sikker på det. Jeg tror at Norges rolle som hva var det? Punching above its weight, som Obama sa, var nettopp kontekstuell. Det var i en situasjon der det var en mulighet, det var et rom. Vi tok den. Og det mulighetsvinduet har nå lukket seg. Og det kunne kanskje være på sin plass for den nye regjeringen. Og det er oppsiktsvekkende hvor lite utenrikspolitisk tenkning som har kommet ut av den norske høyresiden. Det må jeg få ærlig for å si. Det er Arbeiderpartiet som har primært vært verkstedet når det gjelder utenrikspolitisk tenkning i Norge. Men hvis høyresiden skulle finne seg et prosjekt, så ville det vært åpenbart å starte med å spørre seg, hva er Norges nasjonale interesser? Hva er målet med utenrikspolitikken? Hva er det vi skal oppnå med dette? For det er et spørsmål som man relativt sjelden stiller seg, har jeg inntrykk av. Vi gjør veldig mange ting fordi vi har gjort det før, og hvis vi også kan begrunne det med at andre forventer at vi skal gjøre det, så føler vi at vi er i mål. Men det kunne kanskje være på sin plass å gå litt tilbake. Og jeg minner da om en annen forsker som har skrevet på nettopp dette spørsmålet om small states, Robert Rothstein, Columbia Universitetet, som har påpekt at for småstater så er det alltid en fristelse, hva han kaller the temptation of appearing insignificant, altså at man fremstår som ubetydelig. Og det kan være en fordel for en liten stat å ikke ha en veldig høy prestisje og ikke ha en veldig høy status og ikke være på plass i alle arenaer når de store dyrene kommer i bevegelse i manesjen, og det er de nå. Vi er i en situasjon hvor stormaktene er i bevegelse. Vi kan spole tilbake til 2003, der Norge hadde fått kjempet seg på toppen. Vi hadde fått plass endelig, vi hadde vunnet. Vi skulle lede Givlandskomiteen, eller denne Oil for Peace, eller hva den heter, for Irak. Og så braker det hele sammen, og så blir det klart at amerikanerne har tenkt å invadere dette landet som vi sitter på en av komiteene som skal forvalte salg av olje. Det var en fryktelig ubehagelig situasjon. Jeg tror at alle i UD skulle ønske at vi ikke hadde hatt den plassen i det hele tatt. Og vi angret at vi hadde kjempet så hardt for å få den. Og kanskje vi skal spørre oss om det kunne være en fordel å se litt tettere på Finland, og kanskje prioritere vårt engasjement, der vi søker status, der vi er klar over hva vi ønsker å oppnå, og så kanskje la være å søke status overalt hele tiden. Det var mye interessant, som muligens ikke svarte på spørsmålet. Har du noe tilføye, Halvar? Det hender jo ofte at jeg er både enig og uenig i det Asle sier samtidig. Men det var ikke det som var spørsmålet. Spørsmålet var, får vi status av å være med på bombe? Og spørsmålet var om det ikke gir status over tid, men igjen så er spørsmålet litt, altså, status har ikke positivt eller negativt innhold. Status er relasjonelt. Ikke sant? USA oppnådde en hel masse status ved å være med på bombe. Sentral del av Tyskland sønder og sammen fra 1944 og 1945. Det ga USA enorm status i Europa og vært med på den prosessen.
Ta et veldig dagsaktuelt eksempel. Altså, i oktober så rapporterte den britiske kommentatoren Simon Jenkins i Guardian at britene hadde øket sitt bidrag av tornadojagere som skulle kjempe mot ISIS fra 6 til 8 fly. Etter at danskene hadde sagt de ville sende 7. Det er jo helt åpenbart vi lever i en verden hvor noen mener at denne typen statusting er viktige. Så er naturligvis står jo du din fulle rette med at dette ikke vil gi status over tid. Jeg kan være enig eller uenig med deg i det, men altså som et analytisk redskap så har du jo ikke en normativ innhold. Det normative innholdet fyller du det med eller vi det med rundt bordet her, eller i det norske politiske ordskiftet. Noen vil mene at jo, men det å være med å bombe, det gir en viktig status for Norge. Så kan du være politisk uenig i det, og jeg sier ikke at jeg mener at det gjør det, men jeg sier at det er en diskusjon vi så kan ha, hvis vi er enige om at det faktisk er viktig å diskutere status. Og der tror jeg, synes jeg vi har kommet langt i dag. Så kontekstuelt er det vanskelig å si at det per se gir status å bombe, men sånn som du var inne om, Asle, når det gjelder Libya, så var det snakk om en forpliktelse, det var snakk om et FN-engasjement, så kan man diskutere hvordan det gikk og forløpet av det, men jeg tror man må se dette, hvis man da ikke er pasifist da, prinsipielt, så må man se dette kontekstuelt. Og jeg var jo selv ansvarlig for bombing i Kosovo, som jeg ikke synes spesielt var noe hyggelig, men jeg tror det ville gitt Norge og OSSE og resten av verden en mye dårligere status hvis vi ikke hadde satt en stopper for Milosevic enn gjennom det vi gjorde. Så man, her blir det jo i utenrikspolitikken blir det nesten alltid avveininger, og så kan man foreta gale avveininger, men det vi må være villige til da, å si at her har vi to onder som vi står overfor, og har da valgt ett onde som vi mener er riktig i den konteksten. Da har vi mann helt bakerst på den siden. Så videre, fredsengagement. Jeg bare lurer på, hva kan dette gjøre med integriteten i utenrikspolitikken? Hvordan spiller det inn? Kan vi virkelig sånn prinsippløse? Er det en slags sånn helgardering, eller har dere funnet at det er en eller annen utenrikspolitisk analyse som ligger til grunn for en sånn mer overordnet strategi bak dette statusjaget? Eller er det liksom gammel vane og ja, ad hoc? Dette kan naturligvis Knut Vollebæk svare på i mer detalj, men våre analyser antyder ikke at det er en overordnet mastermind-strategi om at Norge skal maksimere sin status mest mulig. Som vi sier, så opptrer status på forskjellige måter. En del ganger så kan det synes som status søker status. Altså, Norge vil gjerne være ved bordet, ikke fordi vi har noe å si, men vi synes det er viktig å være der. Det er sånn, når status søker, jeg synes det er påfallende, når status søker å være med i FNs sikkerhetsråd, så er det ikke alltid fordi de har så veldig mye agenda. Men det er et veldig statustap hvis du ikke får sitte i Sikkerhetsrådet når det på en måte er din tur. Ikke sant? Altså, det er klart Norge skal satse på å komme inn i Sikkerhetsrådet neste gang. Det er vår tur i henhold til den rotasjonen som man mener finnes. Det er åpenbart, fordi det er et statustap hvis man da ikke blir valgt inn. Det så vi også nå sist i år. Ikke sant? Det var noen av de statene som hadde trodd de skulle komme inn som ikke kom inn. Så noen ting tror jeg stater gjør først og fremst for status. Men status er en medvirkende faktor. Det kan være en bivirkning, en del av de tingene som Norge har gjort. Jeg tror at en del av de tingene som kom med norsk fredsengasjement, særlig de tidlige tingene, ville kommet uansett, og så oppdaget man at det hadde statuseffekter. Og det var noe grunn, tror jeg, til at det var så enkelt for partiet Høyre å videreføre statuspolitikken ved regjeringsskiftet i 2001, var at man oppdaget at det hadde en del hyggelige bieffekter, som at man fikk sitte ved bordet og snakke med de store gutta, som man gjerne ville snakke med. Altså at der Norge hadde lyst til å snakke om laks og nordområdene, så ville andre kanskje snakke om Sri Lanka. Det var da kunne man godt snakke om Sri Lanka hvis man da kanskje fikk smette inn en bisetning om noe annet man var interessert i. Så nei, vi tror ikke det ligger noen masterplan her, og jeg tror heller ikke vi skal si at, altså, at det er spørsmålet, kan man virke prinsippløs? Det er vanlig å diskutere status. Jeg synes det er verre. Det er verre hvis vi sitter og har diskusjoner som blir skinndiskusjoner, og så vi ender opp med sånne, jeg er egentlig veldig enig med Asle, diskusjonene, og vi ender opp med at verdier er interesser, og interesser er verdier. Vi hadde en runde med det på 90-tallet, Asle, og en runde til på 2000-tallet. Jeg tror ingen av oss var fornøyd med det, noen av gangene. Så jeg er veldig glad for at vi ikke har brukt så veldig mye tid på det i dag.
Men jeg tenker altså at jeg tror status gir oss, altså hvis vi kan snakke om at en del ting har statuskomponenter, det ikke så veldig mange ting som har med rent statussøkende. Noen ting det, men det ikke så voldsomt mange. Men i den grad vi kan ta opp i diskusjonen på en ordentlig måte at her har vi faktisk, vi vil få noen status-benefits, for å bruke det godt norsk ord, av å gjøre disse tingene. Så er det bedre å si det enn å ikke si det. Altså, tenker, da har vi bedre et mer åpent utenrikspolitisk ordskifte. At det mer uærlig å late som om det, vi gjør det bare for at vi snille, eller at vi konstruerer en eller annen interesse. Og si at vet du, det her er faktisk status er viktig at vi gjør det her. Og så kan man, for da kan man være ærlig og riktig uenig om det da. Da skal jeg igjen si, nå må vi begynne å holde det litt kort, men først skal jeg si to ting. Først skal jeg gi, det noen journalister i salen? Har vi i hvert fall, da arrangerte vi Norges kandidatur for FN-sikkerhetsråd neste gang vi aktuelle, fordi vi vil ha status. Jeg vet ikke hvor godt det selger akkurat det valgkampslagordet, men vi kan prøve, i hvert fall ærlig. Så vi har da en ny teknisk feil for å blande det. Du normativ, selv om du sier at du bare deskriptiv. Før du får ikke svare på det heller, men da går vi til, det vel deg. Mitt navn er Ingvald Godal, jeg tidligere stortingsrepresentant. Tidligere jobbet jeg i en tiårsperiode i forskjellige land i Afrika, og ble da veldig skeptisk til uhjelpen. Det var helt åpenbart at den ofte bidro til at korrupsjonen vokste kraftig og til vanstyret. Korrupsjonen, det skjedde ofte på den måten at det var gjerne bra prosjekter som det ble investert i, men da kunne landets ledere i stedet kanalisere landets egne midler til kontier i Schweiz og så videre og så videre. Så kom jeg på Stortinget og prøvde å få til en debatt om resultatet av det vi driver med i uhjelpen. Det var det ingen interesse for. Der dreide debatten seg stort sett om hvem som var villig til å gi mest. Og hva som skjedde da pengene dalt ned, det var det minimal interesse for. Jeg kalte det gloriepussing, og det er en form for status da. Men når statusen blir bare at man skal bygge statusen i egne øyne, uansett resultatet der ute i virkeligheten, så blir det litt galt. Asle. Ja, men la det være klart at det er jo åpenbart en fordel for det norske folk å ha et positivt selvbilde. Tenk vi kunne vært svenske. Og det positive selvbildet henger jo på det at vi er bra folk som gjør bra ting. Og jeg har jo jobbet en del med bistandsspørsmål, og jeg kan slutte meg til din påstand om at bistand gjør veldig mye skade i mottakerlandene. Og det er ingen hokus pokus. Norge gir bort mye mer penger enn det vi har administrative ressurser til å gi bort på en forsvarlig måte. Og det vet de fleste som er involvert i dette. Når det gjelder status sin rolle i norsk utenrikspolitikk, før vi fikk denne boken, så har status vært en ting som man på mange måter har tatt for gitt. Og det har ligget en implisitt antagelse om at status er noen ting som kan veksles om, altså at vi drar ut i verden, og så genererer vi masse status gjennom at vi gjør gode ting, vi gir vårt bistand, vi bidrar til fredsprosesser, vi er en aktiv borger i det internasjonale samfunnet, og så er det en antakelse om at dette da kan veksles om, denne kapitalen kan byttes om til sikkerhetspolitisk kapital, til suverenitetskapital, til velstandskapital. Det er en hypotese som har blitt hevet fram av veldig mange, og det er enda ikke noen norske akademikere som har orket å trekke inn livreima og sette i gang med arbeidet, for det ville være et fryktelig vanskelig forskningsprosjekt. Jeg nøyer meg med å konkludere at så langt så har jeg ikke sett noen åpenbare eksempler, bortsett fra det rent anekdotiske, altså at vi fikk oss inn i denne prosessen, og da der var Amerikas utenriksminister, og da vi var ferdige med å snakke om fred i Guatemala, så kunne vi snakke litt om laks. Mens den type anekdoter har jeg hørt, men jeg har sett lite som tyder på at dette stemmer. Snarere så virker det som at Norge er et land som har lagt seg for vane å bruke veldig mye av våre utenrikspolitiske ressurser på å oppnå prestisjemålsetninger. Jeg tror at vi gjorde dette på grunn av at vi var i en situasjon der sikkerheten hadde ordnet seg selv. Russland var ikke en trussel lenger. Økonomien hadde ordnet seg selv. Vi var alt verdens rikeste land. Suverenitet ble ikke oppfattet som en relevant
størrelse av våre beslutningstagere, og det gjelder egentlig hele Stortinget. Man var ganske fornøyd med den ordningen vi har fått til gjennom EØS-avtalen og gjennom våre internasjonale medlemskap I internasjonale organisasjoner. Og noe må man jo gjøre når man jobber I UD. Da skal Knut Vollebæk få svare på litt hva man jobber med når man jobber I UD, og da setter vi strek mens han snakker. Jeg tror til Ingvald Godal at det en større kritikk og en mer debatt om bistand I dag enn det var hvis vi går tilbake 20-25 år. Det tror jeg, og at det en større forståelse også for det problematiske ved det. Men, og igjen, så her blir det en balansegang mellom å gjøre noe som gir oss status fordi det forventninger til at vi bidrar, og det at vi på en måte blir domsnille. Men jeg hadde et problem for å ta igjen anekdoter da, vi går tilbake til min tid som utenriksminister, for da var det snakk om bistand til Østeuropa på slutten av 90-tallet. Og da fikk jeg beskjed fra finansministeren at vi måtte redusere vår bistand til Østeuropa på grunn av at det var inflasjonsdriven I Norge. Og det var ikke lett å selge I Europa når et rikt land, og man var opptatt av å skape institusjoner og bidra til demokratisering og godt styresett I Østeuropa, som var et av de viktigste landene som kunne bidra til dette fra et økonomisk synspunkt, sa at dette kan vi dessverre ikke gjøre, for det skaper så store økonomiske problemer for oss hjemme. Så det klart at det forventninger, og det reduserte mitt status, fordi dette var ikke troverdig, ikke sant? Og slik at vi må på en måte være troverdige I det vi gjør og det vi sier, for at vi skal både få status og beholde statusen. Og det, men når det gjelder, hvis jeg får lov til å få en anekdote til en del laks, fordi at det faktisk, altså, det også begrenset hvor mye du kan, altså norske interesser og norsk interessepolitikk, og drive og snakke om laks, du kan gjøre det en liten stund, men folk gidder ikke å høre på det veldig lenge. Og jeg, men det viktig for Norge, det jo ikke det, men jeg var flere ganger at jeg satt med EUs ledelse og snakket om Midtøsten, og så sa jeg, by the way, vi har denne laksen vår. Og det klart at jeg kunne ikke ha sittet halvannen time og snakket laks, men jeg kunne sitte en time og tre kvarter og snakke om Midtøsten, og så kunne jeg ta på et kvarter om laks. Og det ga meg en mulighet også til å fremme norske lakseinteresser, som jeg ellers ikke ville hatt. Ellers så UD forteller laksanekdoter også på TV Norge hver fredag klokken 7. Konkurrere med gullrekka da, så kan det bli vanskelig. Da det Rolf. Bare til dette med selvbildet som Toy inne på, altså, jeg tror det litt, altså, akkurat bistand litt sånn tveget, fordi at, jeg mener, når vi spør folk I meningsmålinger om Norge bør gi mye bistand, så sier man jo ja, og når vi spør folk, tror du bistand virker, så svarer folk nei. Cirka 80% sier ja til bistand, og cirka 80% sier at man tror ikke bistand virker. Men jeg synes det et interessant spørsmål som Godal trekker opp, og jeg vil nok hevde at det kommer veldig an på konteksten. Jeg tror det ga Norge betydelig status når vi I 2002 allerede da slengte en halv milliard på bordet I bistand til Afghanistan. Når alle diskuterte Afghanistan, så kunne vi legge en svær bunke med penger på bordet. Eller rett etter Oslo-avtalen, så kunne vi gi massiv bistand til Palestina, og det gir status. Mens det litt mer, skal vi si, langsiktige, traurige utviklingsarbeidet I Tanzania og andre land som ikke så hot, tror jeg ikke med på å gi Norge noe særlig status. Men det jo likevel, kan jo likevel være klok politikk, men særlig statusfremmende tror jeg ikke det. Da har vi to spørsmål til. Da det kvinne I rød drakt. Får vi en mikrofon? Ja. Mitt navn Tone Rand. Takk for meget interessante innspill og kommentarer. Jeg synes jo det svært interessant at dette med status og prestige løftes frem på denne måten, fordi man har jo fått det inntrykk at det aspekter som blitt litt gjemt vekk, og at man gjerne vil gi inntrykk av at Norge et meget altruistisk land, som gjerne vil kjempe for det gode rundt omkring I verden, og kanskje misjonere litt, fordi vi anser jo at vår modell ganske unik. Jeg vil gjerne stille det samme spørsmål til alle fire panelister, og det som følger. Hvordan mener dere at Norge I fremtiden kan spille en balansert og konstruktiv rolle I verden? Og hvilke prioriteringer
ville dere fremheve i denne forbindelse? Takk. Ja, da har alle blitt bedt om å gi et foredrag om norsk utenrikspolitikk de neste 30 år. Jeg må be om at det skjer på under ett minutt. Vi begynner med Knut Holbæk, vær så god. Jeg skal heldigvis ikke være utenriksminister i neste 30 årene, så, men jeg tror dette med troverdighet gir oss prestisje og status. Og det, vi må ha en troverdig utenrikspolitikk, en forutsigbar utenrikspolitikk, og det betyr også at vi må engasjere oss, men ikke da for enhver pris, for jeg tror vi kan få økt prestisje og status gjennom et engasjement, men vi kan også tape den. Og da, ja, takk, det var veldig kort. Jeg var ikke forberedt på at det skulle gå over så fort. Da er det Asle. Ja, jeg vil si at det største problemet med norsk utenrikspolitikk er at det er for mye av den. Jeg tror at vi burde kunne ha gått av å redusere våre målsetninger, og så kunne vi kanskje ta oss og forsøke å knytte disse målsetningene til våre interesser, og ta det som et utgangspunkt, og så kanskje starte litt på nytt. For det ble nevnt Afghanistan og Palestina. Afghanistan så har vi gitt bistand til Karzai-regjeringen på tross av at de ikke oppfylte kravene som vi stilte for at vi skulle løse eller gi denne bistanden. Afghanistan er et skrekkeksempel på et land som har fått mye mer bistand enn det de klarte å ta imot på en effektiv måte. Og i Palestina, hvor mange ganger skal Norge betale for å bygge opp Palestina etter at Israel har bombet det i stykker? Hvor mange ganger har vi gjort det nå? 5? Og vi kommer til å stå med lommeboka igjen neste gang de har bomba i stykker vannforsyningen og elektrisitetsverket. Jeg vet det er fryktelig kontroversielt, men hva om Israel betaler for selv de tingene de ødelegger? Sånn er det i butikken vanligvis. Vi får henge der, Halvor. Jeg tror, som Asle var inne på, at det kan være nyttig å prioritere. Jeg er ikke sikker på om vi har for mye utenrikspolitikk, men jeg tror vi kan ha litt mer fokusert utenrikspolitikk. Jeg tror vi kan igjen, status kan kanskje hjelpe oss til å tenke litt mer eksplisitt om hva slags status er det vi vil forsøke å oppnå, og hvordan kan vi oppnå den best mulig. Det er ikke gitt for meg at det betyr at vi skal ha mindre utenrikspolitikk. Det kan godt hende at et land i Norges posisjon i en verden i rask omskiftelighet vil trenge flere diplomater, for eksempel. Det kan vi ha diskutert tidligere. Men jeg tror, jeg skal ikke være uenig at det vi trenger er en prioritering, og jeg tror at status kan være med på å hjelpe oss til å gjøre noen av de prioriteringene. Rolf? Nei, jeg er enig i at vår egen interesse selvfølgelig må stå i sentrum for vår egen utenrikspolitikk. Men jeg tror jo, det er litt naivt, men at verden blir et litt bedre sted hvis noen nasjoner prøver å se utover sitt eget snevre interessefelt og se, er det noen handlinger vi kan gjøre utenfor våre egne grenser som faktisk vil bidra til noe bra. Og legge et mer verdibasert syn på politikken. Det tror jeg at vi selv vil tjene på i lang løp, men ikke, men hvis det kun blir egeninteressen, så tror jeg utenrikspolitikken blir for snever. Da er det aller siste spørsmål, det må bli meget kort, fra Rolf Holberg. Takk til panelet. Jeg føler meg strengt til kort å avmystifisere den tro at man har et jag etter prestisje og status. Men i utenrikspolitikken er det en konkurranse som i alle andre deler av verden. Det er en naturlig del å gå der hvor man kan oppnå en viss status eller prestisje. Det er like naturlig som å puste. Og så har jeg en kommentar nummer 2. Altså, jeg liker ikke nødvendigvis uttrykket status. Status er noe som for så vidt alle går etter. Jeg husker Stortinget da UD diskuterte i 1970-årene en av våre virkelig store utenrikspolitiske saker. Det er ingenting med Afghanistan, ingenting med det der å gjøre. Det var spørsmålet om de norske utetilleggene. Og vi skulle være meget, meget moderat og meget, meget ydmyke, så vi sendte til Stortinget et forslag hvor vi la oss 5% under svenskene. Stortinget ble forbannet, norske diplomater skulle ikke lønnes dårlig av svenskene. Vi ble hevet opp på svensk nivå. Det har noe på status å gjøre. Det er hyggelig at andre enn ute tenker på status. Men mitt spørsmål går for så vidt dette her med tilbake til dette status. Her kommer spørsmålet. For å drive en aktiv utenrikspolitikk så må et land ha 2 ting. Man må ha mye moral, man må ha mye penger. I Norge er jo det lykkelige situasjonen at vi har
mye moral og sannsynligvis enda mer penger. Det er absolutt et godt utgangspunkt. I tillegg har vi også fra gammelt av Ry et godt omdømme. Det hjelper også på status, for å si det sånn. Og når vi snakker om status, snakker vi ikke da egentlig om et godt omdømme. Så det vil da være utgangspunktet. Et godt omdømme er på mange måter det samme som status, vil jeg si. Bare et punkt til, det er så er det blitt glemt. Halvar, jeg setter dette der. Nå som statusforsvarer, skal jeg forsvare hele panelet status. Nei, det er grunnen til at vi bruker status her er naturligvis at vi forholder oss til et internasjonalt publikum og skrevet på engelsk. I Norge har vi hatt et omdømmeutvalg som helt åpenbart har drevet med ting som vi her vil kategorisere som statusperspektiver. Og vi har snakket litt om prestisje, vi har snakket om status. Det er begreper som brukes litt om hverandre, også i faglitteraturen. Vi har en diskusjon i innledningen av hvordan de forholder seg til hverandre, for de som er interessert i det, så noen må nok kjøpe boken for å få lese den innledningen. Det er klart at ja, et godt omdømme, men altså, igjen, altså, omdømme er jo det samme kvaliteten som status, at den er relasjonell. Man kan ikke gå og si at man har et godt omdømme. Man har et godt omdømme i kraft av at noen aksepterer at du har et godt omdømme, noen mener noe om deg. Så det er en sånn, jeg ser ikke den store motsetningen der. Og så er det hyggelig at når du sier at det er godt å få demystifisert status, ja, vi er jo helt enige at det er noe staten har drevet med, men det er hyggelig. Det var forbløffende hyggelig hvor mange som har vil snakke ivrig om status her i dag, så vi fortsetter gjerne med det. Da skal vi gå inn for landing. Det har vært snakk om, nå har det flere ganger vært snakk om norske diplomater i utlandet som må få høy lønn, og denne engelskmannen som måtte få råd til god drikke og sånn. Det er en liten anekdote da jeg studerte i England, så var det mange som lurte på hva dette oljefondet ble brukt til, for de hadde fått med seg at vi kunne ikke bruke det innenland, som Knut Vollbæk sa, fordi det gir jo inflasjon. Da fortalte de at de hadde gitt ut et kort til alle nordmenn som de kunne trekke på når de var i utlandet, de ble brukt til å kjøpe øl. Og det trodde de ikke uten videre på, men jeg kjøpte 2 runder til 8 stykker øl. Det kostet 32 pund eller noe sånt. Det synes jeg det var verdt, det trodde de på, det økte min status betydelig. Kort heter Nordea, Norwegian Department, the Norwegian Department of Energy, and et eller annet fant på. Men det er jo kanskje en idé for å øke vår status. Det har jeg noe å tenke på for noen. Da skal alle få et avsluttende ord, og jeg vil stille et slags, og dere kan oppsummere med hva dere vil, men et par perspektiver som vi har fått opp her. Altså, Knut Vollbæk sier at vi får status, og det skaper forventninger. Og det høres ut for meg som det er veldig dyrt, altså at man skaper forventninger, og så må man gjøre enda mer. Og Asle, du var jo inne på det, at vi har brukt masse energi på å få sitte i ulike sånne komiteer, og så er det jo bare styr når vi sitter her. Jeg var en av dem som argumenterte mot at vi skulle sitte i FNs menneskerettskomite. Først og fremst fordi jeg trodde vi kom til å gjøre en dårligere jobb enn de alternative kandidatene, men også fordi det er litt sånn, altså vi gjør masse ting, og så må vi gjøre enda flere ting fordi vi har gjort mange ting. Sånn er det jo, det vet jo alle fra privatliv også, de som har mye, de skal få. De som ikke har, de skal bli fratatt det lille de har. Men altså, det er et perspektiv. Er det dette statusjaget, kan det føre negative ting med seg? Kan det bli veldig dyrt? Altså, dette, vi påtar oss et 1%-mål, så tvinger vi alle andre til å gjøre det, og så blir vi jo i hvert fall nødt til å ha det. Og så virker det ikke. Det er, det er sikkert ikke alle som er enige i det, men mange har vært inne på det. Det virker ikke. Vi har et 1%-mål som vi driver frem for status, og så påtvinger både selv og verden en vanskeligere situasjon som en følge av det. Det er det ene perspektivet. Er dette, hvor fører denne statusspiralen hen, annet enn til slutt at terapeuten har gått for langt? Det andre er liksom dette med verdier og status, fordi det virker som i Norge så virker som vi alle er enige om at status er bare knyttet til å være veldig, veldig snille. Sånn hadde du ikke trengt å være. Altså, odrimt om metoant, sa romerne, og det har ikke alle som studerer latin lenger, selv om man burde gjøre det, for det gir høy status. Men det betyr la dem frykte. Nei, jo, la dem hate så lenge de frykter. Det ga status. Det er klart det fordrer at man har litt større militærbudsjetter enn det Norge har, men altså, denne tanken om at det bare er sånne kjempegode handlinger som gir status, hva er det egentlig som skiller status fra verdier? Og det går litt tilbake til det Rolf sa, at du vil ha en mer verdibasert politikk. Men jeg kunne på en måte tenke meg at vi hadde både mer interesser og mer verdier, men mindre status. Er det en mulig vei fremover? Og dere har så kort tid som dere klarer, alle sammen, og dette er sluttreplikken, så dere får alt dere har fått gjort usagt, må sies nå. Altså,
la dem hate så lenge de frykter, kan jo ikke Norge kan ikke på en måte innta den posisjonen, for det ikke så veldig mange som frykter oss. Så da blir det bare hat igjen. Og da tror jeg, da kan det godt hende at det å kjøpe seg til status ikke er den dummeste utenrikspolitikken, tross alt. Det er selvsagt en grense, men så lenge vi får tilbakemeldinger om at Norge blir sett på som en punching above its weight, hvis de sier det fortsatt, så er jo det faktisk noe som gir da Norge en posisjon og hvor man kan også fremme sine interesser. Jeg har skjønt da fra en del av de andre panelistene her som ikke liker at man liksom blander verdier og interesser, men jeg mener jo da altså at vi driver for eksempel bistand, det betyr ikke at vi ikke skal diskutere 1% mål og hvordan bedriver bistanden, men vårt utenrikspolitiske engasjement etter min mening er faktisk realpolitikk, selv om vi driver da bistand og andre typer, hva skal du si, do good things, fordi det har, er ikke nødvendigvis altruisme, men det er i vår egen interesse å ha en stabil verden, og ha en verden hvor det er utvikling også i andre steder av verden, for ellers så får du flyktninger og ustabilitet og økonomiske problemer som også kommer direkte tilbake til oss. Og i den grad vi engasjerer oss i dette på en fornuftig måte, så tror jeg det gir oss status. Asle. Status søker status. Det har de alltid gjort. Spørsmålet er alltid å forsøke å sikre seg den rette statusen. Det var en tid i middelalderen hvor status blant annet ga seg uttrykk i baldakiner. Hvem hadde det fineste teltet? Den kongen som kunne vi fremgå ha en fest i det flotteste speilteltet, var den som hadde størst prestisje. Og det finnes mange eksempler på stater opp gjennom historien som har satset på feil type prestisje. Min favoritt er dette poetkongedømme Saksen i Tyskland, som naturligvis er det Saksen burde jo ha vunnet, ikke dette militaristiske Preussen. Vi hadde fått et annet Tyskland, men Saksen brukte alle sine penger på kunstsamlinger og ble invadert og okkupert. Og ikke det at jeg sier at Norge står i noen som helst fare for å bli invadert eller okkupert, men Norge som alle andre stater til alle tider må ta inn over seg at status er kontekstuelt og det er relasjonelt, og vi må hele tiden fokusere på at vi søker den rette type status, og at forhåpentligvis at vi har en liten kjøpmann med oss i baklommen som kan fortelle oss om det finnes andre måter vi kan bruke disse pengene på som vil skape større resultater. Og det mener jeg har gått litt tapt i norsk utenrikspolitikk. Vi tar Rolf først, så kan Halvor få lov å avslutte panelet. Nei, jeg er også litt sånn som Leire har vært inne på, gledelig overrasket over at status har såpass oppslutning som det synes som det har, og jeg synes ikke det er for mye å bruke i en sett fra bistandssynspunkt, bruke 1% av alt det vi har på å bidra til at vi skal ha høy status internasjonalt, når det sammenkobles med at det også er klok politikk. Det vi må advare mot, og det vi må være kritisk mot, det er jo de ukloke handlingene som gir oss status, som vi har vært inne på tidligere. Over. Ja, helt kort til slutt. Du vil gjerne ha mer verdier og interesser og mindre status, Nils August. Altså, jeg er ikke sikker om de to tingene går ihop. Altså, vi tenker oss disse tingene som mer av en treenighet enn noe annet. Og de henger ikke sammen sånn hvis man kan skru ned på de ene, og så da skru de opp på de to andre. Men jeg er veldig enig også med pris. Altså, at det er ikke noe, et statusperspektiv forhindrer jo ikke at man tenker at man skal ha mest mulig bang for the buck. Men at man må tenke gjennom hva slags status er det man søker, og hvordan kan man søke det. Det er en viktig ting som vi kanskje har underkommunisert litt da, er at status er relasjonelt, har vi sagt, men status er også, handler også om rang. Og det betyr at for en del, på en del statusvariable, så er det sånn at hvis man skrur ned sin innsats, så faller man i rang. Og den vurderingen må også da være villig til å ta. Ikke sant? Skal vi skru ned fra 1% til 0,7% på bistandsmålet, så vil det innebære, blant land vi liker å sammenligne oss med, en reduksjon i status. Så kan man være for eller mot det, men også huske at status er ikke bare relasjonelt, det er ikke noe vi bare har sånn, igjen, altså, det er ikke en absolutt her, det er nødvendigvis, det handler også om en rangering. Og da må man tenke om hva er viktig for Norge. Hvor viktig for Norge er det å være på sjetteplass i FN-donasjoner, eller hvor viktig er det for oss å være med i disse rådene og utvalgene? Det er veldig, veldig enig med oss det, ja. Tenke ordentlig gjennom hvilke statusmål vi vil oppnå, hvordan de står i forhold til andre mål vi vil oppnå, og hvordan vi best kan oppnå.
Og da håper jeg at alle leser boken og får en bedre inngang til den diskusjonen som nå må komme. Jeg vil gjerne få si tusen takk til panelet. Her har det vært masse spennende. Og for meg som da statuskritiker, så må jeg si at boken har vært på mange måter veldig, veldig nyttig, fordi den gjør disse, fordi den løfter frem disse tre begrepene som eksplisitte. Det status, det interesser, det verdier. Og det gjør det mye lettere for oss å krangle fremover, får vi tro. Så da sier jeg i hvert fall takk for meg. Så jeg vet ikke om noen andre vil ha ord etterpå. Da det slutt.